Velkommen til Mannegruppa Ottar podcast. Og da er vi tilbake igjen etter en alt for lang pause. Vi har rett og slett ligget på latsida hele sommeren, jeg og Aron. Og når det gjelder Aron, så har han jo faktisk enda en unge på vei. Så han er ikke lenge før blir pappa en gang til. Og det er jo selvfølgelig superstort, så han er hjemme i dag, men det går helt fint. Jeg skal styre skuta, og for dere som ikke har skjønt hvem som er dagens gjest, så er det Frank Løke nok en gang. Jeg er så glad for å være her faktisk, at jeg lever. Ja, ja, det at du lever er jo ganske sykt da. Husker du forrige gang når du var på podcasten her, så var det litt sånn der, jeg tror jeg sa litt sånn her, ja, er det noe du vil si hvis du liksom, altså det var egentlig dine siste ord jeg skulle fiske, men jeg bare tørte ikke å si det til deg på den måten, for at da kanskje du ikke hadde, eller kanskje du hadde begynt å forstå hvor farlig det her var da. Den siste klemmen du ga meg også, det var liksom farvelklem. Ja, det var liksom farvelklem, altså. Det er ikke alle som hadde trodd på at jeg skulle komme tilbake, så var, jeg er veldig glad for å være tilbake, ass, og faktisk sitte her og prate med deg, det er hyggelig. Ja, ja. For at jeg tenker på den dødsratioen på K2-fjellet. Hvor mange prosent er det som dauer av de som prøver å gå opp der? 26% var det før i år. Så dødsraten er høy. 1 av 4. Faen, det er sjukt, altså. Det er så sjukt, det. 1 av 4 dauer av de som prøver. Ja. Men et annet spørsmål da, hvor mange nordmenn er det som har vært på både Mount Everest og K2? Det er 4 stykker. Ja, du er en av de 4, eller? Jeg er en av de 4. Så det er 3 andre enn deg som har vært på begge fjelltoppene. Ja. Så jeg var nummer 3 oppe på K2, det er viktig å si da. For det var en liten fight der med Kristin Harilla, som tar alle 14 nå om førstemann opp da. Ja, fy faen. Så det var litt gøy å bli den 3. nordmann. Ja, 3. nordmann opp, ja. Så ja, ja, det er helt sykt da. Hvem 2 er det som har vært før der da? Det er hun som mistet mannen sin. Ja, Cecilie Skog, og han andre, han har ikke på tunga akkurat nå, altså. Nei. Det var samme Cecilie Skog. Det stemmer da, det reisefølget der da. Ja. Og det var jo en tur som ble brutal, det på alle mulige måter. Ja. Selvfølgelig respekt til hun da, for å, hun kommer jo opp og kommer jo ned, og mannen hennes kommer opp han også, gjorde han ikke det, men han kom ikke ned. Nei, mannen snudde etter bottleneck, så snudde han, hadde en dårlig dag, så han snudde, og ja, så på vei tilbake i bottleneck, så var det et ras, og det tok, jeg tror det tok 10 sekker eller noe. Ja, stemmer det. 10 sekker som er rekt. Faen, så skjult altså. Da går hun tilbake, så ser hun da det følget blir tatt av raset. Hodeløktene forsvinner nedover fjellet, så det er brutalt, altså. Ja, så jævlig. Og så er det mannen din og alle, liksom. Det er ikke bare liksom noen du har. Man blir jo tett på et reisefølge, men mannen din, liksom, det er det tetteste du blir, da. Ja, det er brutalt det fjellet der, og vi hadde flaks. Vi hadde kjempefint vær, og det må man ha. Og det er mange faktorer der som ikke du kan gjøre noe med, og det gjelder bare å være godt mulig forberedt, så er det fjellet som avgjør om du kan. Ja, ikke sant. Faen, jeg tenker før vi fortsetter, jeg skal bare name-droppe et par sponsorer fort og gærne. Førstemann ut av sponsorene våre, det er jo True Love i Hønefoss, og siden sist, jeg vet ikke om jeg hadde den tatueringen her, ja, forrige gang du var her. Nei. Det er jo Hercules faktisk på hånda, det her for dere som ser. True Love i Hønefoss, det er broren min Kim Eriksen som har tatuert den. Når vi snakker om Kim Eriksen, så har han faktisk en single som slippes nå, eller ikke en single, en helt album faktisk, som heter Lost Tapes, del 2. Kim One er artisten. Det er broren min, tvillingbroren min faktisk. Jeg har et vers på en av låtene der, jeg også, faktisk. Har du det? Ja, ja, altså, hvis noen, ja, ja, jeg rapper som faen. Jeg har lyst til å høre litt etterpå. Så det, jeg skal vise deg etterpå. Det er en sang som heter Pappa-uke, som jeg legger et vers på, da, hvor vi liksom rapper litt om å ha unga den uka vi har dem. Og du har vel kanskje litt pappa-uker du også? Ja, jeg er jo samme ulla jeg. Ja, 50-50 far du også, ikke sant? Ja, nei, jeg er ikke 50-50. Jeg har en gang i uka ane helg pappa, jeg, altså. Ja. Ja, for meg så er det sånn 50-50 på en av dem, og han som er snart 18, han gjør jo akkurat som han vil. Ja. Så han kommer og går som han, som han vil, og det er jo greit det, altså det skal han få lov til. Men i hvert fall, sjekk ut på Spotify og overalt hvor du ser musikk. Lost Tapes 2 av Kim One. Der er en låt som heter Pappa-uke, hvor jeg legger et vers, og så er det sinnssykt mange andre fete låter med mange andre fete norske artister. Takk. Og som jeg sa, True Love i Hønefoss, det er en drøy halvtime unna Oslo, og der er det sinnssykt gode priser. Jeg har tatt jævla mye ink der. Jeg skal dit faktisk om en uke også og ta enda mer på ryggen. Dit må dere stikke.
Utenom det så er det gameon.no som har vært våre trofaste sponsorer nå i en årrekke. Alle de gunsa vi og Frank Løke og alt har vært ute og skyte med et par ganger før, eller i hvert fall fleksa med, de er derfra. Gameon.no, Nordens største leverandør av gass- og luftvåpen. Og hvis du bruker kodeord OTTAR0222 når du sjekker ut av nettbutikken, så får du faktisk 15% avslag i nettbutikken som har kniver, kamuflasjeklær, alt mulig. Finlandshette, hvis man er sånn rapper som går med finlandshette, for eksempel, eller hvis man raner ting. Er det ninja-stjerner der? Ja, det verste er at jeg har dem sikkert. De har i hvert fall kniver som ligner på ninja-stjerner. Jeg har masse sånne kniver når jeg er i skaven. Så det, du vil ikke sovne ved siden av meg der når jeg er på fylla i skaven, liksom. Så gameon.no. Og utenom det, så er det en mann som vi må nevne denne uka her. For denne ukens Patreon er Håkon Rande! Ja, det ble mye lyder der, og Håkon, han er jo en Patreon for mannegruppa Ottar Podcast, det vil si en person som støtter oss med en liten slant hver eneste måned, og Håkon har støttet oss i hele 2 år i tykt og tynt. Han har innbetalt hver måned, selv om vi har hatt ferie og han ikke har hatt noen nye podcaster, så har han fortsatt steppet opp gamet og bare betalt og betalt og betalt. Og for dere som ikke vet det, selv om vi ikke gir ut noen episoder, så koster det fortsatt spenn å ha podcast-episodene våre ute på Spotify, Apple Music og overalt. Så tusen takk til Håkon Rande, og selvfølgelig alle andre Patreons der ute som er med å støtte Mannegruppa Ottar på patreon.com/mannegruppaottar. Patreon.com/mannegruppaottar, det er der du kan melde deg inn hvis du har hypp på å bli ukens Patreon du også, så som Håkon Rande er denne uka her for Mannegruppa Ottar-podcast. Og da gidder jeg rett og slett ikke mer å droppe noen flere. Jeg kan si shoutout til Staut Barberstue i Tønsberg, som trimmer og friserer skjegget mitt, og har de feteste skjeggholdene, og dem finner du på stoutbarber.no. Og der gidder vi ikke mer, så nå kjører vi introen, og så skal vi snakke mye mer om K2. Da. Det er det her dere er her for å høre om, regner jeg med, ikke om skjegg og alt det andre pisset. Kai Eriksen har kanskje vært en av Norges minst populære menn de siste dagene. Han er nemlig grunnleggeren av mannegruppa Ottar. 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 Yes, velkommen tilbake til Mannegruppa Ottar Podcast, og til deg, Frank. Velkommen tilbake nok en gang. Vi har jo pratet litt allerede her, vi nå. Ja, men jeg tenker på når du kom ned fra K2, hvor letta var du? Jeg var utrolig. Det å stå på toppen var en ting, men det å komme tilbake da, til basecamp, der man er på en måte trygg, det var helt syk følelse. Da hadde alle i basecamp crewet til alle laga. Vi gikk ut av teltet, og vi kom ut og håndhilste på deg og gratulerte deg med at du hadde vært på toppen. Så ja. Vi var i første ned etter det. Vi var første opp på toppen den sesongen, uten de som satt i teva. Ja. Og så bestemte vi oss at vi går hele veien ned. Så vi rappellerte ned 3600 høydemeter, ned til basecamp igjen, der man er trygg. Ja. Hva er alternativet er for å, hvis man ikke går ned på egen maskin, kan man bli helikopteret ned eller et eller annet, eller? Nei, det er vel for høyt og for farlig. For høyt, men du kan gå ned, så kan du sove da, på camper nedover. Du kan sove på camp 4, 3 og 2. Mange legger seg på 3 og 2. Så alternativet er liksom å ikke ta det i en strekning, men å dele det opp noe jævlig på en måte. Men camp 3, der hvor mange sov, der var det 1 år. De hadde kommet på vei opp, så hadde de kommet til camp 3, og da var 15 telt eller noe. Og alt var borte, og ras hadde tatt det. Og det er såpass. Så da var det sånn, du kunne velge med å sove der, eller skal vi gå videre? Ja, ja. Så da vi gikk videre. Fy til helvete. Så det var egentlig bare å komme seg ned, for vi var først oppe på toppen, og så måtte vi passere over 100 stykker på veien tilbake, og det var et helvete forskjellige steder. Jeg kan komme tilbake til det senere, men og plutselig så har vi hele fjellet alene nedover, det vi har passert av da. Ja. Så da bestemmer jeg oss at nå går vi hele veien ned.
Såpass. Men jeg tenker på sånn som K2 er jo et sinnssykt farlig fjell, sånn som vi snakket om i sted, men dødsrate jo på 25% av alle som prøver. Da. Mm. Men hvilket av strekkene der er det som er liksom der hvor folk dæver av? Det er egentlig fra Camp 4, bottleneck har vært veldig farlig en periode. Det er fra Camp 4, cirka 8000 meter opp til toppen. Da. Ja. Så er det sånn kjempebred som henger av måtte over, og du går opp mot breen, og så går du sånn travers under den, og så skrått oppover. Ja. Og der er det mange som har blitt tatt av ras. Såpass. Raser ja. Helt igjen der. Ja, så det er det som er liksom issue der, er at du får et ras, og det var vel det som skjedde med mannen til Cecilie Skog også, at det var et ras som tok dem rett og slett. Da. Mm. Hvor mange er det som har du noe antall på hvor mange som har dødd der, eller? Jeg tror det er rundt 90 stykker. Ja, ja, det er ganske mange da. Ja, det er ganske mange. Altså. Det så det betyr, litt... hvis det er en fjerdedel, så betyr det at det er jo bare et par hundre stykker som har egentlig vært... Det er 350-60-ish som har vært på toppen, tror jeg. Ja, så... faen, det er sjukt å være en av de da. Ja, det er sykt. Også, ja, det er helt sjukt da. Hvor mange liksom, fra Norge så var det, du var nummer tre der oppe, og så var nummer fire på samme turen som deg. Ja, Kristin Herilla, ja. Så, ja, ja, ja. Kjære at du... Ja, kjære at det er henne altså, som tar alle 14, men det og har tatt 12 stykker nå. Ja. Men det som var gøy på den turen vår, var at vi går jo oppover, og jeg har jo spart oksygen. Du kan jo velge da. Du går med flasker som 400 milliliters flasker, fyller med cirka 270 milliliter, da, hvis du går på flow da, 2, som er vanlig å gå på, da var det flaska i 8 timer. Går du på 4, så var det flaska i 4 timer. Da. Og det vil si at du får dobbelt så mye tilførsel av oksygen. Det er i tillegg til vanlig luft inn. Men jeg gikk og sparte hele tiden. Så når vi startet fra camp 4, alle ligger jo i camp 4 og venter, så går da de tauvelaget opp, setter tauva, så kaller de ned til camp 4 og sier at nå er det klart. Så da startet alle, og da er det jo konkurranse. Først man opp, ikke sant? Ja. Og det, vi hadde ikke noe i starten, så lå vi kanskje på rundt 40. plass. Vi startet litt sånn midt i, tenkte ikke, dreit egentlig å komme først opp. Mm. Og så hadde vi ganske bra driv, og så gikk vi oppover, og så passerer Kristin meg da, under bottleneck, på et av de farligste stedene, så møter hun meg da. Ja. Så går hun forbi meg også. Og jeg går med veldig lavt. Jeg vil heller ha lite oksygen lenge, i stedet for å brenne alt oksygenet, ikke sant? Og kanskje da senere, hvis det noe skjer, så har jeg ikke mer oksygen, og da der er jeg jo. Selvfølgelig. Så det vi gjør, vi går oppover, og så ender det i hvert fall med, da, etter vi har gått oppover, at vi kommer den siste halvannen time, 2 timer før toppen. Så har jeg gått lenge på lite oksygen, og da sier han skjerpen til meg at ja, nå kan vi skru litt opp. Så da skrudde vi opp fra 2 til 4, da. Det var liksom for få bump i bjørnesaft. Det var sånn, zzzz. Helt ny person. Ja. Og da begynner vi å plukke folk da. Da plukker jeg bare det ene jordbæret etter det andre. Plutselig er det 3 stykker igjen. Det er Kristin som går først, og så er det 2 hennes skjerper bak da. Ja, ja, ja. Og så passerer vi den ene skjerpen til Kristin, og så er det bare onkel Dava, hennes superskjerpa igjen da. Ja, ja. Og så han har jo liksom vært på Everest 20 ganger eller noe, mens min skjerpa har vært på Everest 2 ganger. Så jeg sier jo, sier til han, liksom, vi passerer ham også. Så begynner de å prate, begge er fra Nepal. Det er litt sånn hierarki, så vi får ikke lov å passere. Ja, på grunn av han er høyere opp i systemet da. Ja. Så vil jeg at Kristin skal gå opp først. Ja, så sjukt, herregud. Og så sier det bare, faen, vi passerer. Og så det vi gjør, vi klikker oss sammen da. Så går han ut, så blir vi en sånn lang arm, og så går han ut, og så klikker seg rett inn foran han, neste gang vi skal bytte tau. Ja. Og så kommer jeg litt sånn, oi, med sånn liten albu inn, og så presser jeg oss inn, og så går vi da. Så vi bare Kristin igjen da. Ja. Så sier han Tashi da, skjerpen min til meg, at, do you want to take Kristin? Så sier jeg bare, hell yeah. Altså, da har vi bra driv altså. Ja. Og det han gjør da tar han faktisk og klikker, ene sikkerheten klikker han på meg i beltet mitt, og så begynner han å dra meg oppover da. Lille gutten på 55 kilo begynner han å dra meg på 95 oppover i tillegg da. Vi holder et jævla bra driv. Hva er det du heter for noe til etternavn? Kristin Harilla. Harilla? Ja. Jeg må google det altså. Ja. Er du kjent? 400 meter før toppen så passerer vi henne da. Det ble en sånn norsk duell, vet du. Det er helt der nede, sånn førstemann opp da. Ja, ja. Og da fikk jo det konkurranseinstinktet da.
Her ser vi her, jeg må jo dra jo opp da, så gutta og jentene som hører på får litt sånn inntrykk da. Mm. Søt dame da, hvor gammel er hun her da? Hun er litt yngre enn oss, hun er ikke det? Er ikke 35-6 eller noe? Jo, ikke sant? Mm. Sprek dame da. Ja, jævlig sprek. Har hun vært på Everest og sånt, hun også, eller? Jeg har vært på Everest, ja. Så nå tar hun alle 14 da. Skulle egentlig prøve å slå han Nims, men jeg tror hun sliter med noen lisenser og greier. Så alle 14 er en hel hev av de farligste fjelltoppene i hele verden? Ja, de høyeste fjellene i verden. Ja, sykt. Men du må jo ha litt budsjett for å få til det da. Ja, jeg tror budsjettet hennes er 5 mil da. Så. Ja, ikke sant? Men sånn der, jeg vet at man ikke egentlig burde grave i hva ting koster da, for at det er jo eventyrer og sånn, men har du regnet på hva liksom din tur kom på, eller? Litt over 600. Everest ble 630. Ja. Og så var det 6, ikke helt fin regnet, det er 620-ish på K2 da, som ble dyrt. Så du har brukt liksom 1,2 millioner på fjellklatring, uten å egentlig være fjellklatring? Ja, det er det som er det sykeste. Jeg var den dårligste, jeg vil si jeg er den dårligste tekniske, eller dårligste erfaring, vil jeg si da. Ja. Fordi, faen, jeg var jo i, fikk jo panikk, vet du. Jeg var jo nede i basecamp der, så husker jeg ikke faen hvordan jeg skulle rappellere. Jeg husker ikke det ene øyet vi hadde. Jeg husker ikke hva den het eller noe. Så bare, faen, skulle den venstre eller høyre? Så en gang vi hadde nett, da, så fikk jeg, måtte jeg på YouTube for å se da, hvordan var det rappellert igjen. Liksom. Ja, såpass, nei. Så du har liksom ikke... Jeg var bare, faen, hvordan gjorde jeg det? Altså. Så jeg var ikke for å være ekspert. Hele tiden. Mm. Det eneste jeg var redd for var at de... Fordi de sa jo ikke sånne ting som du forventer hvis du er på klatring da. Hvis du er, forteller deg hele ting hva du skal gjøre. Mm. De forventer at du holder et så høyt nivå. At du plutselig så står i en situasjon at de tror at du vet hva du skal gjøre. Altså egentlig, ja. Faen, jeg har ikke peiling å gjøre noe egentlig. Ikke sant? Med tempo og det er... Ja, for der, det er mye... Det er veldig feil ting, så det er du, ikke sant? Ja, jeg er jo gammel telemontør selv, så jeg har klatret mye, og vi har jo årlig kurs på nedfiring og klatring, hvor du lærer om liksom bruk av forskjellige typer kroker, første sikring, andre sikring og alt det der. Hvor mye er det du har satt deg inn i det der før du reiste? Jeg gjorde jo ingenting. så fikk jeg der nede på basecamp, så sa jeg, kan ikke bare ta en sånn time, så bare gå gjennom alt. For jeg er en veldig quick learner da, og så husker jeg fra Everest en gang. Og så gikk vi med en time da, med tau og jummeren og alt mulig, altså da ble jeg jævla trygg liksom, faen det er ok, det sitter. Så men jeg tenker på sånn som når du er oppe på et sånt fjell med så mange minusgrader da, så kan vi ikke bruke en sånn vanlig sånn der, når vi klatrer da i stolper og sånn, så har vi sånn at vi har en sikkerhetsmekanisme da, det er en sånn karabinkrok hvor du må klemme og så huken på, og så slipper du da låseren på en måte. Ja. Men jeg ser for meg at det må jo fryse noe jævlig fast i den kulla, så er det kanskje spesialutstyr dere har på det? Eller? Vi har en sånn joomer mye også, som vi drar oss opp i, men den skal, hvis tauet er mye is i tauet. Ja, stemmer, da er det verre. Da er det problem. Så hvis det har vært litt sånn mildt, eller mildt da, men hvis det har vært litt mildere med sola som er, og så blir det, da kan du skli litt ned, og det er litt farlig. Ja. Hvordan er temperaturen der oppe egentlig? Det var ikke så kaldt. Jeg gikk jo med Nordtug skibukser opp til camp 3. Jeg kunne faktisk, helt sykt, hatt den. Jeg er ganske varm da. Ja. Gikk jeg jo birken i bokseren bare i år. Altså, jeg kunne faktisk gått med den Nordtug skibuksa helt opp til toppen. Uten dressen. Men det var greit å ha dressen i tilfellet noe skjedde. Det var minus 18 på toppen. Og det var ikke så, jeg følte ikke det var egentlig kaldt. Altså. Kulla var egentlig ikke noe tema. Nei. Så, men det var vinden da. Vi lå jo på camp 4. Det er faktisk det sykeste jeg har opplevd. Da er det 35 sekundemeter ute. Da ligger du på 8000 meter. Det er drøyt. I dødszonen. Det er faen meg mye, altså. Og så skal jeg ligge der, og så vet jeg at vi skal, så sier de gutta at nå skal vi ut om 3 timer. Jeg bare, hæ? Nei, vi holdt oss fast. Holdt oss fast, liksom. Og alle teltene var med bankene med anker, og alle teltene i alle. Og så får jeg låne satellittelefonen til Kristina, som ligger i naboteltet. Ja. Og så får jeg ringe datteren min, da. Hun på 16 år. Og så bare vet jeg at nå, det her kan være min siste samtale, ikke sant, med henne, og jeg er ganske følelsesløs, egentlig da, eller jeg viser ikke følelse med så mye da. Du er ikke den som griner og filmer og sånn? Nei. Nei, ikke sant? Men, og så får jeg da telefonen, og så ringer jeg hjem til henne da, og hun skjønner jo greia da. Nå skal jeg liksom, nå
skal jeg ut på det der ved 1 av 4 ikke kommer tilbake. Og så har jeg lyst til å si til henne at vet du hva, hvis jeg dæver nå liksom, så må du ta vare på lillesøstra di og du må følge drømmen din og liksom være sterk hvis noe skjer og sånt. Det har jeg egentlig lyst til å si da, men jeg kan jo ikke si det, ikke sant? For da er det... Da gråter hun, brekker hun også. Ja, så skjønner hun det, og så sier jeg bare, så da begynner jeg faktisk å gråte, så sier jeg bare, vet du hva, pappa klarer det her, og så mens da jeg bare vinner, bare på blåset helt av gårde, så sier jeg det, at det her kommer til å gå bra, og gjorde hun trygg da, men hun skjønte at det var et eller annet da. Og så jeg tenkte at det her kan jo være min siste samtale med henne. Og så bare, nei, det var helt jævlig spesiell den samtalen, altså. Ja. Og så legger jeg på, så går det 3 timer, altså, går det ned til 8-9 sekundmeter da, når vi begynner å gå, så da var det sånn at jeg ikke tenkte på det, for det var så ille før at 8-9 sekundmeter ble ingenting da. Ja, i dag i Norge og sånt, hvis du har 8-9, så er det liksom sånn, da går det nesten ikke ut. Nei. Så du kan tenke deg 35 da, altså for å si det sånn, jeg tok svenske båten her om dagen i 10-11, og da var det sånn at det var utrolig ubehagelig, liksom. 4 meter bølger og sånn, så jeg kan tenke deg 35 da. Ja, det var helt jævlig. Da tror jeg ikke svenske båten hadde gått, jeg kan ikke så mye om båter, men jeg ser på meg at den står da. Altså. Og så kom opp mellom camp 2 og 3, ja. Så går vi oppover, så plutselig ser vi bare et helt telt, bare blåser av gårde utenfor stupet. Hele teltet har oppstått, og det er ikke noe folk i det da. Ja. Men da har liksom vinden tatt det da, da var det bare... midt på dagen, og ikke noe spesielt vind, men du ser bare at et telt forsvinner da. Bare, oi, ok. La oss si at det hadde vært ditt telt da, hva faen har du gjør da? Er turen over da? Ja, hvis du har mye utstyr, så er det jo, det året som, det var ingen på toppen, var det året hele camp 3 var borte. Ok. De hadde kommet opp, de skulle opp på camp 3, for å fortsette mot camp 4 og toppen. Så kommer de opp, og det er ikke en teltplugg engang. Det er bare 15 telt. Ja, det er tatt av ras det liksom. Det er tatt av ras, det ligger jo jævlig utsatt ut på en sånn tupp, så det er bare det ligger der. Du er bare livredd, for du klarer for å ikke sove, ikke sant? For du bare... Altså den campen vil du liksom ikke ligge i og se på filmer på Netflixen og sånt liksom? Nei, det vil du ikke. Det er bare egentlig å være minst mulig, bare komme seg av gårde. Så det er en av de mest utsatte campene, er jo den. Ja. Mm. Hvor mange dager er det du brukte på hele opp- og nedstigningen egentlig? For jeg reiste herfra, jeg brukte 40, jeg brukte vel 47 uker da, eller nesten 7 uker, ja. 47 dager, for jeg var i Norge til jeg var i Norge. Ja. Men det var 10 dager som vi lå og ventet på værvindet, faktisk. Ja, såpass. Ja. Altså du har fått noen teltøyne og... Ja, fy faen. Ja. Har du fått drikke noe vann av pisseflaska i året? Nei, men det... Jeg klarte ikke å holde meg da. Vi var ute på en sånn, i starten så er det jo kjempevarmt. Vi skal gå opp mot basecamp. Ja. Vi kødde ikke, det var 40 grader. Så alle kjøpte paraplyer, så jeg bare, hæ? Paraply? Kommer det til å regne, eller? Så var det fordi det var så jævlig varmt. Oh, ja. Vi måtte gå med paraply for skyggen. For skyggen, sin skyld, ja. Og ikke bli solbrent. Så det var en av de verste skadene jeg fikk på Everest, da jeg ble solbrent på leppa og i ansiktet. Ja, ja. Jeg har sett på noen av de bildene dine at det ser ut som dere har fått medvind, da, for å si det sånn. Mm. Eller motvind er vel kanskje enda bedre uttrykk å bruke. Ja, ja. Du ser der, ser du han Tashi da. Hvis du, er det den der, ikke sant? Den nederste høyre nå, den under, en under der. Ja. Skal vi se hvis jeg blar meg litt lenger. Nå sitter vi og ser på Instagrammen til Frank Løke. Se han der. Han der er altså, går fra en av de råeste da. Han Tashi, han er 22 år. Han var 2 ganger på Everest på en uke i fjor. Og så er han jo da Nordtog-solbrillene. Han er Nordtog-sponsor. Ja, ja, stemmer det. Altså han der legger liksom livet mitt i hans hender. Da. Ja, en 22 år gammel gutt liksom. Det er helt sinnssykt. Helt sykt. Og så han der som han hadde aldri vært på toppen. Han hadde ikke vært for han da. Nei, det er helt sykt, men dere som ikke vet hva vi ser på nå, altså dere kan se på oss på YouTube, på Mannegruppe 8 her på YouTube, men dere kan også se bildet på Action Frank Loke på Instagram. Mm. Der er det et bilde av 2 stykker som står og flekser biceps, og det er jo Frank og skjerpaen hans da. Tashi. Så han skulle egentlig, når, det er summitbonus, når du kommer på toppen så skal det ligge i kontrakten din, at du skal betale han $2,000 cash i han da. Ja. Og så jeg ga han 5,000 da, jeg ga han 1,000 for at han, ekstra 1,000 for at vi slo Kristin. Mm. Og så, fikk han ekstra 1,000 fordi han var seg selv, og så ga han ene sponsoren min 1,000, så han fikk jo $5,000 da. Ja.
Og det er liksom, det er jo 50k i norske. Ja, det er jo cirka 1200 dollar gjennomsnittslønna i et årlig i Nepal, bare ja, som det er sagt det da. I tillegg så får du lønn fra bedriften han jobber for da, selskapet. Altså, så han gjør det greit. Han gjør det greit, så han fortalte meg at han nå, etter Everest i fjor, så han bare hard party, men nå skulle han investere litt penger da, ikke bare party. Så ja, for han der kan kjøpe seg hus for de penger der da. Ja, det er fett ass. Altså, det er fantastisk altså. Han, det var en gang, da var jeg nesten litt flau, jeg bærte en oksygenflaske, mm-hmm. Han bærte seks. altså, du ser på bildet her. Her står du og flexer biceps, og du har den høyere bicepsen din der. Den ser ut som er like stor som begge hans til sammen. Og han bærer flaskene liksom. Ja, helt. Seks stykker bærte den. En flaske veier 4,5 kilo. Men står han på knærne på bildet der, eller er han så liten? Nei, han står bare bærte. Så han er 1,50 høy eller noe sånt? Han er ikke, ja, litt høyere kanskje, men han er ikke så veldig høy. Nei. Fan, det er en sterk type da, altså mentalt også da, som har liksom vært på alle de toppene her i den alderen der. Men det må jo gå i familie eller sånt. Ja, de er jo, mange av de er jo født i høyden, ja. Og kommer fra sånne små landsbyer som er oppe på 2,000-3,000 meter. Ja, ikke sant, de har så mye røde blodlegmer han at han er et annet type vesen. Altså de er i et halvt år i fjellet, for de tar jo mange, de tar Everest, de tar Koto, de tar Amada Blam, og de tar andre sånne Island Peak, andre sånne topper rundt omkring, altså de er sikkert 6 måneder i fjellet da. Ja, men jeg tenker på, hadde han der vært på Koto før den turen her, eller bare Everest? Nei, det var ingen i teamet vårt som har vært på Koto, så det var sykt riske egentlig da. Ja, ingen som kjenner fjellet i det hele tatt da. Nei, så det var en teammanager som satt i basecamp, Basecamp-manageren vår, han hadde vært en gang på toppen, ingen av de andre av 10 skjerpene som var med hadde vært på toppen før, og da snakket vi om en som hadde vært 21 ganger på Everest. Han hadde ikke vært på Koto. Det er risken. Det er sjukt. De får jo ikke lov, vet du. Nei. Ja, konene, det er jo så stor risk i forhold. Jeg tror jeg på Everest er vel en av 16 eller noe, tror jeg, som det er tallet. Ja. Mens her er en av 4, ikke sant? Det er så høy dødsrate at det er helt skremmende, da. Ja, altså, det er sykt, altså. Men all honnør til de skjerpene, altså, for de er helt syke mennesker, altså. Det er en ganske risikabel jobb, da, når det er 1-4 dødsrate på jobben den dagen der. Men da er det liksom greit at du, altså, selv for meg så hadde liksom 50k i hånda på en sånn toppbonus vært liksom ganske mye penger, da. Ja. Og så kan du tenke deg, for han da, som er fra Nepal, regner jeg med, ja. det er mye penger, da. Jeg tenker deg, hvis du får da fem norske, eller du sitter den, da, han er ferdig, så sa han i så han er jo 10-gangeren. Når han var med på, så han har 10-gangeren av omstånd, så kan du tenke deg hvis du sitter der med 4 millioner da. Fy faen. Ja. 4 millioner norske kroner etter å stikke sånn fel, så er det jo litt fristende da. Og, men du fører kanskje på en hel, hel familie eller en halv landsby da. Ja, for det gjør det sikkert. 20, ja. Ja, du kan tenke deg den turen din da, selv om du har jo offret mye selv. Jeg hører jo da at når du har vært der så mange uker, så regner jeg med at det går utover inntekten din, så du synger etter i tillegg liksom. Ja, eller heldigvis har jeg mange gode, trygge sponsorer da, ja. Som jeg har støttet meg hele veien og altså, du slipper på en måte da å spise knekkebrød når du kommer hjem. Det ble burger når du kom hjem, eller? Ja, det var fy faen det burger jeg kom hjem. Altså. Ja, jeg har jo følt med på det her. Jeg fikk en burger på 5000 meter, faktisk. Du gjorde det. Det var faen meg. Maten her var helt syk, liksom. Ja, hadde du med kokker opp og sånt, eller? Ja, ja. Det var litt sånn, vi hadde med det ble det 3 geiter og okser vi slå opp der. Da, ble, så slakta der oppe. Ja, det ble halalslakta oppe der, og liksom, vi spiste som faen. Da. Det var jo bare det at jeg egentlig skulle ikke spise kjøtt, fordi jeg hadde bestemt meg at kjøttet blir transportert oppover. Ja. Og så, men der var det jo frisk. Liksom, faen, stakkars geit, da måtte jo gå da 8 dager, 10 timer om dagen, og så rett opp, så bare tok vi den, og så spiste ulvene, så hadde vi spist den da. Men, så det, jeg trengte jo den energien i det som er i kjøttet, liksom. Så, nei, så det var det var god mat, altså. Ja. Veldig bra. Vi måtte tipse, det er jo ligger i kontrakten at du tipset kjøkkenet også, da. Det skulle nesten bare mangle. Det gikk på 600 dollar til kjøkkenet. Ja. Jeg skulle bare mangle så mye de varta opp med oss. De kom jo med tørker, sånne her, varme håndklær som de vasker. Altså.
Ja, det er... Hvor langt er det dem er med dere oppa? Til båten, ikke, eller? Ja, de er med, nei, de er med til 5000. Ja, det er ganske drøyt å ha med en kokk opp på 5000, vet du. Det er dobbelt så høyt som den norske høyeste fjellet. Liksom. Jeg hadde lyst til å kysse han ene karen fra ene kokken, da, for han... Vi kom tilbake da, da hadde vi brukte fra camp 4, brukte vi 5 timer til toppen, og så ble vi 14 timer ned til basecamp, og vi var så dehydrerte, og helt ferdig. Men så hadde han ene som jobbet på kjøkkenet, han hadde gått oss i møte. Oh, ja. Så halvannen time før camp, så jeg møtte han sikkert på 5600 ja. Da hadde jeg lyst til å liksom ta han, eller liksom... Og gi en et ordentlig tungekyss der, altså. Da kom den med 1,5 liter med cola og 1,5 liter med Sprite. Fy faen! Det var godt. Ja, det var så sykt. Det er det sykeste jeg noen gang har fått, liksom. Ja, det tror jeg på, altså. Men jeg tenker på sånn, fra den der bottlenecken da, som selvfølgelig var ganske farlig å sove på, og til du er på toppen, hvor mange timer og hvor lang distanse er det her da? Den siste, den er... Ja, det er 600 høydemeter da, fra camp 4. Det er 700 høydemeter, det er siste, fra camp 4 opp. Og ja. Vi brukte 5 timer opp. Og det er, distansen er litt utstrykket hvor langt det er så bratt. Det, det ja, så du bruker mye tid. Ja, og det er veldig vanskelig egentlig, å beregne distansen når det er så jævla bratt. Da. Mm. Det er vel kanskje ikke den måten du regner ting på der oppe i det hele tatt. Og så var det som var det verste, var tilbake igjen. Og da følte jeg faktisk at jeg bidro. Fordi vi kom oss opp, på toppen, vi var alene i 10 minutter, så kom Kristin opp, og så sier Sherpan til meg at Frank, shall we wait 3 hours for the sunset? Så jeg, det er jo mørkt som faen når vi er oppe, så jeg, nei, vet du hva? Vi tar de jævla bilene, så går vi ned, liksom, helvete, eller? Mm. Så vet jeg da, at 80% av de som dør, de dør på vei ned. Selvfølgelig, ja. Og da begynner vi å passere folk, og de første 30 er greit, men så kom vi til et tekniske sted da. Der vi sleit, jeg også sleit på, jeg holdt på det på å dø på vei oppover. Og, da på, og det som skjer på vei oppover da, først da, det er at da står jeg og ser på, da ser jeg på en som har vært 20 ganger på Mount Everest. Jeg står og ser at han sliter på et parti, må komme seg opp, så tenker jeg, fy faen, det her, liksom, her skal jeg opp. Og så ser jeg han Tashi, og så ser jeg hva jeg ser det, og så bestemmer jeg oss for at vi går litt mer ut til venstre, og så, jeg kommer i hvert fall i en situasjon da, som jeg har bare en safety på meg. Jeg er på toppen da. Altså, da jeg har en safety på meg, og så blir jeg hengende med en safety i et tau, og så blir jeg hengende med i tau jeg skal bytte over til med den andre armen min. Mm. Og jeg kommer i en situasjon der jeg klikker meg ut, og jeg ikke er i safetyen, og så drir den karabinen drir seg. Mhm. Så jeg får ikke klikket den inn. Det får ikke klikket meg inn i tauet. Fy faen, det setter seg fast. Ja, og så når jeg jobber, så får jeg den fokken liksom, for det med handsker og greiene. Og så må jeg bare slippe den, for jeg må, når du jobber deg oppe i høyden i 15-20 sekunder, så trenger du pause da. Mm. Så blir jeg liggende sånn inntil fjellet, og så, hadde ikke noe tak med stegeren egentlig, bare, og det var en 80 grader. Og så vet du, når du ser på film da, så ser du sånn, ropte jeg på Tashi, som gikk stille oppover da. Så ser du det snøer, eller det blåser litt sånn, så sier jeg bare, help! Og så ser du bare han sakte i hodløkstene hans, går litt rand, og så snur han seg. Han hører ikke egentlig hva jeg sier da. Så snur han seg, og så går han videre, så jeg bare, faen liksom. Å oh, shit! Skriker jeg til, help! Skriker jeg liksom. Og da henger jeg 3 fingre da. Så jeg klarer ikke å klikke meg. Jeg skulle opp og prøve en gang til, og da har tauet gått litt ned, så det rekker jeg ikke opp. Og så må jeg rope på han. Og så snur han seg, og så ser jeg at han snur, og kommer ned igjen, og så klikker han meg inn da. Faen heller. Ja, så det var nesten der. Ja, liksom. Da, liksom, da hadde jeg sklidt sånn 200 meter sklie, og så hadde jeg bare ja, fy til helvede. Altså, det er liksom de tingene som skjer på vei ned, som er liksom... Ja, men det her skjedde på vei opp, men når vi skulle ned til samme partiet, så møter vi da en sånn flaske, da blir det, det var bottleneck, som egentlig er flaskehalsen, men etter bottlenecken så er jo det partiet, og der er jo jævla mye folk. Alle er jo hoppet seg opp der. Ja. Da er det cirka 100 høydemeter, som det er bare ren is, 80 grader, på venstre siden av bottleneck. Og vi står på toppen, vi skal ned. Og det er sagt før at det ene tauet er, skal alle komme opp i. Det andre tauet er for folk som skal ned. Mm. Rappellering ned, ikke sant? Mm. Men det som skjer er at det kommer folk opp i begge tauet.
Altså, ikke sant? På sånn perle på en snor, så blir vi stående da 1 time 40 minutter. 1 time 40 minutter står vi og venter på tur. Fordi vi venter på folk må komme, og tauet for stramt, vi kommer oss ikke inn i tauet. Ja. Og da står vi ved siden av han John, det var han som døde for 2 år siden. Han ligger jo, han ligger ved siden av meg, han, ja, 1 meter fra meg. Der ligger han. Død, han ligger der i 2 år. Der står vi og venter på tur, da. Og så sier jeg til han, til Tashi, han, Tashi har lyst til å skjerpe rappellet, det betyr at du går, du bare går fremover og holder bare i tauet. Mm. Og så ser jeg at han tryner og har ikke sjans. Så blir det stående 1 time 40, så oksygenet mitt går mot null. Så, jeg, så vi har en flaske ned i Camp 4, så bare, faen, vi må gjøre noe. Og da, det vi gjør da, vi har, det er 2 tau, men vi klikker oss sammen, og så har vi 1 tau i hvert vårt tau som går ned da. Ja. Er sikkerheten i 1 tau ned. Og så går vi ned, og det som skjer, hvis en av oss sklir, og det skjedde ja, sikkert 10 ganger hver eller noe, så sklir han ene, og da forsvinner jeg nedover. Men det er så kort avstand da, til jeg treffer en som er på vei opp. Ja. Og da sklir sikkerheten min ned og treffer han Jimmer. Men så kommer jeg etter en sånn pendel da. Da kan jeg opp til kappen beina, eller treffe en som var bak han der som stoppet da. Ja. Og da var det mange ganger jeg kom, og så kom jeg inn og ble en liten sånn dult da. Og så ble det masse konfrontasjoner da. You have to wait, så sier jeg no. I don't wait. You are in my fucking rope, liksom. Mm. Get, liksom, kom deg til helvete over andre tauet. Mm. Det tauet, det for de som skal ned, liksom. Og jeg ble så høy og mørk, og det var masse sånne da, konfrontasjoner. Konfrontasjoner. Ja. Ikke sant? Det er survival of the fittest. De dreit jo, de skulle bare komme seg opp. Mm. Ikke sant? Men det tauet var for de som skulle ned. Og jeg holdt på sånn, vi holdt på 3 timer da. Jeg kranglet forbi 100 stykker. Og bare jeg og han Tashi, han var jo lavest på, eller sånn på rangstigen når det kom en som var 20 ganger på Everest og prøvde å si at det også hadde wait. Så, no. Så tok jeg bare tak i han. We don't wait, we go. Så bare kom deg vekk og vi gønner på nedover. Ja. Så han holdt på i 3 timer. Og flere ganger det var så trangt og liksom, vi kom og smalt inn i han. Så bare jeg kjørte den en gang. You are in our rope, liksom. Mm. Get away, da. Sånn holdt vi på da. Men det var ikke noen farlige situasjoner for dem. Det var bare at det var noen ganger vi traff dem da. De satt jo ganske trygt i tauet da. Ja. Mens vi hadde jo ikke noe valg. Med alle de jakkene og sånn, så er det vel ikke de støtene så heavy. Har du hjelmer og alt, eller? Ja, de hjelmer da. Ja, ja, ikke sant? Så akkurat der og da, så må du jo bare være litt brutal. Ja, ja, hvis jeg hadde vi dauet, ikke sant? Vi hadde ikke kommet oss ned. Altså, vi måtte ned og få en ny flaske da. Så liksom, vi stod 1 time 40 minutter og ventet. Så da var det sånn, ja. Så vi fikk... Akkurat der tok jeg litt ansvar da, og fikk oss ned forbi bottleneck, og når vi hadde passert alle, så plutselig så har vi da hele fjellet for oss selv da. Da er alle sammen oppe, og så er vi helt alene ned da. Du ser det nå, hvis du går inn på den ene videoen på, så ser du den siden av de siste videoene, tror jeg, ikke? Jeg ser på den der. Det er den venstre. Den? Ja, venstre der. Nei, det er ikke den. Den der 8K da? So look me in the eyes, tell me what you see. Perfect paradise, tearing at the seams. I wish I could escape, I don't want it there. I wish I could erase it, make her heart believe. Her ser ut filmet, nå kommer tellaget der nå. Her ser vi kommer da. Filme de nærmere der. Shit. Så blir det enda nærmere der. Ja. Jeg setter litt her da. Så ser jeg det som er litt foran meg, så blir det brattere, brattere, brattere. Ja. Så etter det partiet der, så ble det, der ble det mye greier, ass. Der var det teknisk og is og mye. Ja. Herregud. Ja, det var jo drøyt høyt opp den der bratte bakken der, da. Ja, men det er jo ikke det bratteste. Det er egentlig liksom... Det er en slumpen, liksom. Ja, du har jo... Du har Black Pyramid og Chimney, som er 2 som har kjente steder, som er 90 grader nedfor. Ja, skikkelig henger liksom. Ja, skikkelig greier da, som er teknisk. Da. Du ser denne bildet i siden av flagget der, det er litt den kult. Den der tenker du på, åh, fy til helvete. Ja, det er bratt, ass. Det der, er det et av de bratteste henger, eller er det enda? Nei, det er enda brattere enn det, ja. Det var egentlig, jeg tror det er, vi går fra Camp 3 mot Camp 4 da. Ja. Det ser som et maleri, vet du. Det er jo helt sykt. Det har vi fått på oksygenet. Ja, når du da
er der oppe i den høyden der, er det sånn at du liksom ser du rundt og tar det inn, eller blir du så vant til det at det er sånne omgivelser? Eller? Ja, du blir litt vant til det. Altså, så har du fokus, og så har du noen pauser innmellom, og da kan du faktisk sette deg ned og altså, kikke litt. Da. Ja. Og hvis du er... Du ser jo de bildene som er tatt, er jo egentlig bare kosebilder. Det, du tar ikke frem kamera når du holder på å dø, eller når du holder på å liksom, kjempe her som juling. Da. Så det hadde vært gøy å ha med en kamerateam og filme faktisk de verste, da, når jeg henger her og holder på å ryke. Ja. Og det kanskje det farligste tingen på Kåta i år var rockfall. Det sånn, det altså steiner som kommer flyvende. Ok. Det var alt for mange folk i fjellet, og det som skjer i periodene som folk avklimatiserer, de går opp til camp 1, 2 og 3, mm. noen er på 4 også, så går de opp og ned da. Og alle går i forskjellige tider, og da, du vet aldri når, hvis du skal på camp 1, så er det noe som alltid er over deg, og alltid noe som er under deg. Mm. Og du går opp, og det er masse løse steiner, som du sparker løs, og du kan komme en stein flyvende fra 1000 høydemeter da, over deg. Så det var jo, plutselig så sto det der, så hørte du bare rock, rock, rock. Da hadde du to muligheter. Det eneste er å kaste seg ned og gjøre seg så liten som mulig med sekken og hjelmen opp. Men det er ikke alltid du kunne gjøre det, fordi du var i situasjoner du ikke kunne gjøre det. Ellers måtte du opp og se, kommer steinen. Og de steinene som kom var ofte flate også. De kunne komme, du så de var på siden, du bare hørte dem. Noen så det ikke engang, du bare hørte de. Og så var det noen som kom på siden, så plutselig så de er flate, så skjener de. Og så rett mot hodet, så... Jeg holdt på å ryke der med en sånn stein som kom rett mot hodet mitt. Oh, svær jævel. Ja. Fikk jeg kastet meg ned, og så ble jeg treffet av sånne smågreier hele tiden. Så jeg han skjerpaen min også. Ikke min, men han en av skjerpaen på teamet mitt. Han sto og bare kikket sånn, helt i starten. Begynte å bli bratt. Så ser jeg bare en megastein. Han kikker andre veien, så er det bare en halv meter fra hodet hans. Fy til helvete. Og sånn var det sånn rock, rock, rock. Jeg tipper det var på hver eneste dag, så ble det ropt det kanskje 100 ganger da. Oh, det var rockfall som var det verste i år, ja. Som folk røyker på. Er det mange som har deva av rockfalls, eller? Som du ja, vet om? Ja, det er, jeg vet ikke mange som har røykt på det i år, men det var veldig mange som ble skadet og truffet, men jeg tror det var to stykker som røykt bare på at de ble treffet av det i året. Ja, ja som, altså, som deva, eller som røyk turen? Nei, som døde av det, liksom. Bare i år så var det to liksom nå? Ja, det var fire stykker som døde når vi er her nå, da. Herregud. Ja, så det var sånn, det var egentlig bra tall, det høres litt fælt ut å si det, men det var bra tall. Så fire stykker nå på alle dere som gikk opp, de er egentlig ganske bra, men bare sånn når vi, altså la oss si at vi er på skoletur til et eller annet sted da, hvis fire stykker dør på en skoletur, så er det fullstendig tragedie. Hvis en skader seg, så er det tragedie. Ja, det er hvis noen kutter seg i fingeren på speideleir med 400 stykker, så er det liksom krise liksom, men for dere da, så er det fire stykker som dæver, og da ser dere på det som en ganske suksess liksom. Ja, det er jo trist, jeg husker vi satt i basecamp der og hørte da om... Ikke sant? For basecampen til Kåto er en nabofjell der også, 8000 meter, som er Broad Peak, så du hørte om en som bare hadde dettet ned i elva, og så han bare blitt sugt og dratt under breen, for elven går opp. Ja, selvfølgelig, og så renner den jo inn i, der, uansett om du klarer å komme deg, du kommer jo ikke ut, men altså, du renner jo bare under is da. Og så var det en som hadde sittet på Broad Peak, så han sitter ut på, tatt av seg sikkerheten for å ta et bilde av noen andre. Nei. Og så, så plutselig hadde det bare blitt et høll. Så hadde han vært ut på sånn snøkam da. Ja. Hadde ikke vært fast fjell under. Nei, og så hadde han bare forsvinnet. Ble suset han. Fy faen, altså. Det var sånne ting du hørte om da. Og så rockfall, og så var det... Det var forferdelig, og vi gikk jo forbi folk, ikke sant? Som har ligget der, alt, noe som døde der, og noe som har ligget der i flere år, og så var det et lik som hadde blitt ligget i... på cirka 5500 meter, som er liksom spist av sånne hele kråker, holdt jeg på å si, sånne fugler. Ja, så de hakker i stykket trynet ditt og sånt. Det var forferdelig, ass. Det så ikke bra ut det, eller? Det så ikke bra ut. Nei. Det lå halvveis under en presenning, da, men det var liksom dratt utover, da. Ja. Altså, det var mye ting som man ser som bare, jeg var jo klar over mye av det, men jeg husker bare vi gikk oppover, og så bare se han John, han islendingen, som døde på vinterekspedisjonen for 2 år siden, eller noe. Ja. Så kikket jeg bare, han så bare, skal ikke noen, liksom, faen for den ligger en sliten, eller? Liksom. Så bare så jeg, folk bare gikk forbi, ingen, hæ, skal vi ikke hjelpe den, eller? Hva er greia, liksom? Ja. Så jeg var ikke forberedt på det, så bare, hva ligger han? Han ligger der, liksom. Jeg han er rett til siden av meg. Ja. Henger han i nabotauet. Sykt. Og så bare, ah, ok, så ser du at han ligger der litt lenger, da. Ansiktet er jo helt sånn hvitt, og ja.
Men sånn som du har jo vært på både Mount Everest og K2 nå, hva er det som ga deg liksom sterkest inntrykk sånn rent visuelt på vei opp og ned? Nei, det var jo K2 da. Når jeg gikk på K2 så skjønte jeg at Everest ble en påsketur. Sånn var, med all respekt så det som har skjedd på det fjellet, ikke sant? Ja. Så ble det noe helt annet da. Det var ikke noen hvileperioder, det var bratt og farlig hele tiden da. Så det var så mange ting, og mange ting du ikke rådde over. Da. Jeg husker jeg bare bestemte meg, nå ser jeg bare på frykten med å legge hjem i Norge. Du kan ikke gå, det er så mange ting du kan være redd for, da, ikke sant? Det er, kan gå gærent hele tiden. Så det var jo en i fjor eller forrige som valgte feil tau. Hvis du ser på et av de bildene mine, så ser du faktisk at det, ikke sant? Det er jo... Jeg må rundt på Frank sin Instagram. Det er jo noen taugreier et eller annet sted der. Skal vi se... Kanskje ikke jeg har gjort det. Nei, jeg er opp. Nei, jeg har ikke. Det er jeg som har bommet på bladingen her. Nå blar vi litt rundt på Frank sin Instagram. Det synes jeg dere andre skal gjøre også. Nei, det er ikke det faktisk. Det var i hvert fall hvis du velger feil tau. Ja. Du kom, du henger tau fra 3 år tilbake, ikke sant? Så velger du feil, så kom, plutselig husker jeg gikk nedover deg, så bare, take the blue one. Så bare, hæ, blue? Jeg er jo da i svart, som bare... Tav, og så var det bare, kom det, så bare plutselig var det bare bitteliten sånn tråd igjen på tauet da, ikke sant? Ja, såpass da. Det er ikke alt du kunne bare bytte med en gang, for du måtte finne deg et trygt sted, og så komme. Over på neste tauet. Ja, så det var mange ganger da, så det var en som hadde tatt bare, for det henger en sånn klasse, kanskje det er 15 tau på et sånt knutepunkt. Og så på vei opp, så brukte du et tau, men på vei ned så var det så slitt da, så vi hoppet over et annet tau da. Så det er fordi tauet lå da, noen var jo kjempelange, og så lå det, kunne ligge over fjell, og så lå det og gnissa, og så var det 100 stykker som gikk opp og ned og passerte og gnikk, ikke sant? Så det var så slitte. Hender det at noen stryker med for at tauet ryker og sånt, eller ja, er ikke det? Ja, ja, altså det er liksom, når vi snakker om dødsårsaker da, du snakket om rocks liksom, eller steiner som kommer flyvende, folk som skal bare kappe, eller ta seg av tauet i 2 sekunder for å ta bilder av noen andre. Her snakker vi litt sånn der, husker du ikke hva den skrekkfilmen het? Ja, når folk bare dæver helt sånn random av å bare få trær som faller over bilen, og det er liksom, det høres sånn sykt random ut hva du kan dæve av da. Du kan egentlig dæve av nesten alt. Alt er sånn, en som hadde snudd seg bare, så han glemte at han hadde 6 stor sekk på ryggen, så han ble pushet fremover da, utenfor et stup. Fy faen, altså han dyttet en annen dude ut liksom? Nei, han dyttet seg selv ut. Han snudde seg, og så kjapt. Ja, og så dyttet han seg selv ut. Han dyttet seg selv ut, og mistet balansen. Ja, så det å bare påkoble et eller annet tau er selvfølgelig alfa og omega her da. Og jeg husker selv, jeg er på en av campene, så bare sa jeg, kan ikke vi bare... Ok, jeg bare ligger med beltet på da. Ja. Og så tok jeg sikkerhet rundt en stein på utsida, for vi lå bare, det var ikke plass til oss, vi bare lå på sånn stup. Ja, ikke sant? Og da, du fortalte jo da at det, plutselig kommer det et ras og tar hele dritten, liksom. Ja. Har du stroppet deg fast, så er det i hvert fall mulighet til å følge tauet opp til den stein eller et eller annet. Ja, så i hvert fall, det kan, hvis et ras hadde kommet der, så hadde jeg sikkert ryket hjem, men bare tryggheten da. Ja. Det er ikke bare det jeg kunne få søvn. Jeg visste at nå skal jeg ligge her uten sikkerhet, og så hvis jeg rørte meg, så følte jeg bare falt med steiner da. Bare nedover. Ja, ja, sykt. Så du hadde bygget opp noen sånne greier da. Herregud. Så jeg sa, de lo litt av meg da, men jeg sa, just for my head, sa jeg liksom. For da følte jeg det, og da klarte jeg å sove da. Ja. Ja, hvor mye søvn er det du får der hver natt da? Er det noe særlig søvn? Ja, siste 3 dagene så var det lite, altså. Det var sånn kanskje 3-4 timer. På den siste der så hadde jeg kanskje ingen egentlig. Jeg lå bare med lokka øyne i 3 timer. Ja. Men jeg var våken hele tiden da. Ja, det skjønner jeg da. Ja, men jeg fikk litt sånn hvilt da, men ikke noe søvn. Hvor sliten blir det? Altså, du er jo, når du er der oppe i så mange uker og sånt nå, så er det jo, det må jo tære på... Altså, du er jo selvfølgelig i monsterform sammenlignet med Ola Nordmann, men allikevel, det er all den mangel på søvn innimellom noen ville etapper som tærer kroppen på, og kanskje dårlig oksygen, det må jo tære på til slutt. Ja, det er jo ødeleggende. Folk sier at du kommer tilbake av kjempegod form, sånn rød blodlegmer, men det er, du bryter ned kroppen. Ja. Det heter jo ikke dødszonen for ingenting. Nei. Cellene, du puster gjennom organene, gjennom kroppen, gjennom huden også, ikke bare gjennom lungene da, så cellene dine dør langsomt da, så du trenger faktisk tid for å hente deg inn i da, men jeg merket det etter Everest, så hadde jeg sånn uke halvannen etterpå, men jeg var helt kjørt, men jeg fortsatte å trene, så fikk jeg en kjempe sånn formtopp,
tre uker etterpå. Ja, det er drøyt. Det er faen. Og det gjorde jeg faktisk nå da. Jeg kom tilbake nå, så var jeg sliten. Men jeg kjørte på. For det var veldig sånn, det var en tid der uten. Jeg trente jo ikke på samme måte, ikke sant? Du går med tung sekk og holdt det på, men det er slitsomt på mange andre områder, men jeg fikk ikke den treningen da. Så jeg kom tilbake, så begynte jeg å trene. Så da kom den toppen i år også. Ja. Så nei, så det, men og så plutselig så ringer de fra Discovery da, så spør de om de skal være med på 71 grader nord, så bare rett inn i teltlivet igjen i fire uker. Ja, hvor lenge mellom de to turene var det? Ja, det fikk fire uker da. Ja, fire uker hjemme, altså ja. Rett ut igjen på 71 grader nord. Ja, ja. Jeg vet jo da at det er ikke så mye du kan røpe der, men sånn som destinasjon og sånn, er det noe du kan si noe om, eller? Ja, vi har vært jeg kan si at vi har vært mye rundt i Norge da, mange, mange fine steder, så ja. Og bare si det er jo helt fantastisk. Det er jo 60 stykker i produksjonsteamet, ikke sant? Og det er jo 71 grader nord team. Og for at vi skal kunne leke på TV da, og det er jo bare linet opp med utfordringer, og du ser det beste av norsk natur, og vi har vært heldige som får lov til å være med på det, så det er helt sykt liksom. Jeg trodde ikke det var noe som skulle toppe Kåto sånn, sånn enkel prestasjon, så er det jo ikke det, men den tur, hele den fire ukeren med tur, det var jo var helt sykt, liksom. Ja, ja. Og gøy fra start til morgen, liksom. Det var fantastisk. Fan, du har hatt noen syke år da, liksom Mount Everest, og så liksom K2, ja. Og så 71 grader nord også, det som selvfølgelig er en sinnssyk opplevelse. Bare ja. Å se det på TV er en opplevelse, liksom. Ja, ja. Men fan, det jeg tenker på da, hvordan i helvete skal du klare å toppe det der da? Synes jeg så noe om noen nye planer i 2023 også, ja? Ja, eller 23. Eller er det 24 det var? 23 så har jeg egentlig lyst til å ta med datteren min og hun nye flammene min på Mount Everest Base Camp. En liten sånn kosetur bare. Ja, ja. Så og så 24 så har jeg lyst til å dra til Sydpolen. Ja, det var Sydpolen, jeg synes jeg så det sto noe om det på Instagramen. Følge av norske superhelten Roald Amundsens fotspår. Ok, jeg kan aldri gjøre som han da. Nei. Det han gjorde er jo det er bare toppen av toppen, men bare følge samme rute som han, hadde vært kult da. Han gikk jo inn og ut, men vi spørsmålet om vi går inn og ut, men at vi kanskje seiler fra Argentina til Sydpolen, til The Bay of Whales, og så tar vi og går innover der, og så ja. mot Sydpolen. Det er ikke snakk om noen juksetur, starte sånn, gå den siste graden, eller starte sånn, to-tre uker før polpunktet går inn. Vi skal starte, kjøre Roald Amundsen. Ja, samme tidsskjema og hele pakka, liksom. Ja, mest mulig likt, men det blir jo ikke likt. Han hadde jo med seg 30 grønlandshunder, og de spiste jo hundene og ga hundene til hundene, og litt sånne ting. Så hvis du gjør ikke det, spiser ikke jokshitterren min, liksom. Det som er litt fett med Roald Amundsen er sånn, innimellom alt dette her, så klarte han å ta han er vel den første personen jeg vet om som har tatt en naken selfie og sendt hjem til kjæringa fra den denne ekspedisjonen sin. Han er jo legende. Ja, det er bare det. Jeg vet ikke hvilket årstall det kan ha vært. Det er 1912 eller et eller annet. Hva gjetter jeg helt vilt der. Ja, forut for sin tid. Men det hadde, på den tiden der da, når du tok en bilde da, så tok du jo ikke en selfie, og det var jo en fotograf da, som tok bildet av han naken i en seng for å sende hjem til kjæringa. Altså så mye effort for å sende en naken selfie hjem til kjæringa. Det står i respekt da. Superstar, ja. Ja, ny flamme på gang hele pakka på privaten også. Ja, det som er greia da, jeg hadde jo bestemt meg at før Kåto så møtte jeg meg, som har hjulpet meg masse med forberedelsene, og så hun, så hadde jeg egentlig ikke lyst på en ny dame. Jeg hadde bestemt meg, jeg hadde ikke lyst, for etter jeg skilte meg, det er lykkelig. Du er ikke en sånn kar som egentlig har tid til å ligge på sofaen med godteri og Netflix, har jeg inntrykk av? Nei, jeg har ikke det, og det, jeg kan, altså etter jeg skilte meg, jeg er lykkelig skilt, må jeg si, så... Så har det vært en slenger her og der, liksom. Men jeg hadde ikke lyst til å finne noen som låser deg. Nei, nei, nei. Ikke sant? Det er jo alle muligheter åpnet seg. Kunne oppleve alle drømmene mine. Så var det ei som jeg møtte, da, som var litt sånn fra bra til å la gå. Da. Og så før Kåto så sa jeg at okay, vi vil se hva som skjer etter Kåto. Da. Og så har vi hengt litt sammen da. Jeg kom tilbake, så har vi hengt litt sammen nå. Da. Så, så det klaffer liksom. Ja, vi har det bra nå da. Ja. Men jeg er jo eventyrer, altså, men vi har det veldig bra nå, så det er kult hvis hun kunne vært med på noen av eventyrene nå. Jeg er jo gæren. Men jeg tenker sånn, du er jo en crazy motherfucker. Vi bare snakket jo om det i sted, altså bare i helgen nå, så hadde du løpt race på 14 timer eller noe sånt nå. Ja, 12 timer. Ja, 12 timer var det. Og så vant du hele racet der og hele pakka.
Faen, det er jo helt sjukt alt det du driver med, og ikke bare at du driver med det, men du lykkes på en måte i så å si alt du driver med da. Ja, jeg føler at det har vært et bra år nå, altså. Ja, du er vel ikke lenge før, altså jeg vil jo påstå at du har egentlig tatt igjen søstra di, Heidi. Ja, det er jeg ikke i tvil om. Men faen, det bare for å si det til litt, da, altså søstra til Frank er jo Heidi Løke, som er, hun har vel et OL-gull, er det ikke det? Ja, OL-gull, OL-bransje, så er det et par VM-gull og 3-4 EM-gull. Ja. Kåret til verdens beste håndballspiller 4 ganger. Men det er hallo. Ja, men allikevel da, K2, Everest, ja. Og altså, jeg vet ikke hvor mange gull. Jeg tror folk hadde valgt det. Hadde valgt K2 og Everest, eller et OL-gull i håndball. Liksom, ja, jeg hadde nok tatt stia di, altså, jeg må innrømme det. Selv om jeg skal ikke sitte her og liksom være sjekka, altså, for jeg hadde ikke klart noen av delene. Hverken håndballgull eller alt står jo så mye arbeid bak, at det står respekt av det, men det som er litt sjukt, de genene deres, jeg vet ikke hva som har skjedd i oppveksten deres siden dere har blitt så vinnerskaller, men... Jeg tror at vi er mange. Ja, for er det 7 søsken, er det der? 7 stykker, ja. Og så er det... Fatteren, han er jo veldig sånn... Han har jo sagt hele tiden, liksom, følg, og mora mi også, følg drømmene deres. Mm. Altid backa oss, liksom. Den backingen vi har fått hjemme, det er ikke alle som får den, altså. Vi har aldri fått han jobbet 3 jobber, han, for at vi skulle ha samme håndballsko, ikke sant? Ja. Og være med på alle de aktivitetene. Altså, vi har 7 stykker aldri manglet han. Så det er helt sykt, egentlig. Han har jobbet og offret alt for oss, da. Og det er jo... Så han følte oss opp som bare det, og så har det vært konkurranseinstinkt innan i familien, da. Ja. Så har han alltid... Ikke sant? Jeg har jo vært i opptur og nedtur og gjort mye faenskap ut, så jeg har alltid støttet, ikke sant? Ja. Når jeg satt i... fyllerresten i Paris, liksom, så ringte jeg jo fatteren, liksom. Han sa, han dreit i hva jeg hadde gjort, han sa bare, nå må vi få deg hjem, liksom. Ja. Tenkte bare løsningsorientert, ikke sant? Og... Han virker jo jævla morsom også, da. Jeg har jo følt mye med på deg på Instagram, og faren din er jo en gjenganger der, og det er liksom alt det han går igjennom når dere er på bobilturer og sånt, da. Han får skikkelig kjørt seg, da. Ja. Jeg mener jeg har sett han få bøtte med vann i huet for å bli vekt, og det er liksom alle pranks i boka. Stakkars mal, jeg håper ikke jeg får hjerteinfarkt da, med at jeg pusher det for langt, men vi har jævla gøy sammen, og han har jo litt samme humor som meg, og han har hatt mange av de samme drømmene også, for han offret seg for familien da, og måtte jobbe for at alle skulle ha det bra, og det, vi er på tur nå, vi er på konkurranser, og han er jo en av sponsorene mine nå, så, på K2 så, og Everest, så... Det er litt sånn, han lever litt igjennom, ikke sant, for å oppleve litt av drømmene igjennom meg da, for at vi skal ha en Løke på toppen, ikke sant, så... Ja, det er sykt, og så det med deg, søstra di, og alt, hele den gjengen deres da, har på en måte oppnådd det her i livet, det er liksom, det er mer enn hva en gjennomsnittsfamilie får til, og det skal han jo være stolt av da, og det vet jeg selvfølgelig at han er også, så helt rått hva dere får til her. Han har gjort mye riktig, altså mor og far, de har vært eksemplariske, altså, så de har alle honnør, at de har liksom, fatteren har holdt liksom familien samlet, og det er brått, altså. Det er helt avgjørende, ja. Backing av søstrene mine også. Alle snakket om at hvor hun og søsteren min var sånn og sånn, og fått 3 unger og sånn. Det står faktisk en mor og en far bak der som har backa barnevakt og vært med på under mesterskap og hatt ungen og skiftet bleier. Ikke sant? Så det er mange barnebarn er det de har til sammen da? Ja, nå er det jo 12, som de vet om. Ikke sant? Som dere vet om. Så er 12 de egentlig passer på med gjennom mellomrom. Ja. Og så kan det selvfølgelig være noe slengere, men det vet man jo aldri. Man kan jo aldri vite om det er noen flere Løker eller Eriksner her og der. Sånn er det liksom. Så det er jævla fett å høre om, altså, men jeg tenker på sånn som når du tenkte på Sørpolen og sånt, er det en drøm du har hatt lenge før K2 og sånt? Eller? Jeg egentlig ikke da. Folk spør jo meg, hva er neste, Frank? Og så nå har jeg bare lyst til å gjøre... Det kan jeg plutselig bli med på en seil over Atlanteren, eller kjøre en Kontiki-variant, eller hvis det er noen som har et prosjekt da, så kan jeg hoppe på det. Ja. Men jeg har lyst til å gjøre... Lyst til å gjøre det som er det folk har gjort før, føle på de tingene, ikke sant? Hvor stort er det da? Roald Amundsen og Fridtjof Nansen er jo guder, norske superhelter, og så bare følt på da, hva er det de gjorde, og jeg vet jeg har muligheten, jeg har huet, jeg har kroppen, fysikken til å gjøre det. Ja.
Og så samme som Everest også, som var guttedrøm og sånne ting. Og nå jeg i posisjon til å gjøre det. Og jævlig kult å gjøre det. Det som er, ok, det har blitt gjort før, men å gå i fotsporet, du sitter jo og ser på Roald Amundsen-filmen, og du har lest om det, og ikke sant? Man er superfascinert. Tenk deg bare å være den som gjør det samme, da. Det blir ikke det samme, Nei. Fordi Roald Amundsen, han er jo helt... Han var jo første... Ja, han var likevel. Ja, men ikke sant? Men, ja. Du er, men jeg tenker på sånn som... Ikke sant, du var tredje mann på K2. Mm. Jeg vet ikke hvor mange som har vært på både K2 og Everest. Vi snakket vel kanskje om det i sted. Hvor mange nordmenn er det som har kjørt begge? Ja, det er vel fire, det er sikkert det. Ja, med deg og Kristin, så er det fire som har hatt på begge to, ikke sant? Ja. Ikke sant? Og jeg tenker på sånn da, når du da nailer Sørpolen, og så regner jeg med at du, altså du snakker om Sørpolen nå 2024 liksom, og så er du relativt ung enda. Jeg regner med at innen du legger opp, du kommer aldri til å legge opp da, men innen du på en måte ikke kan gjøre det der mer, så har du nok antageligvis kan oppnå den slags heltestatus du har. Altså, ja, det har vært kult. Det er litt sånn runda jorda, liksom. Kanskje det blir månen neste. Ja, jeg tenker på hvor mye mer... Liksom. Ringer han, kanskje altså, han er til Mars. Roald Amundsen, han har historiebøker og sånt nå. Mm. Hvor mye egentlig... Altså, du begynner jo å skrive deg inn i historiebøker nå med to sånne fjelltopper, uten å være fjellklatrer. Altså, du hadde jo knapt sett et tau før du skulle på Mount Everest, og nå har du tatt to av de drøyeste toppene. Det kan jo tenkes at, la oss si 20 år down the road nå, så er du i historiebøkene du også, hvis du fortsetter i den gata her. Jeg er jo, hvis jeg er eventyrer, jeg vil jo si, eller jeg søker etter det ekstreme da, og leiter etter. Jeg er ikke sikkert alltid er innom fjell. Kanskje jeg plutselig vil gjøre noe annet, som for eksempel Sydpolen da. Ja. Kanskje plutselig så er det noe annet som gjelder da. Plutselig så er det den som skal fly, kjøre den sånn, hva heter det for noe? Ikke paragliding, men disse gutta som flyr. De der med wingsuits og sånt. Ja, ikke sant? Plutselig, du er gjerne nok til det også. Ja. Er det noe du er redd for i det hele tatt? Du er ikke redd for høyder, du? Ikke redd for høyder, og det... Og det er, jeg kan ikke røpe med 70 grader i nord, men det ble et høyde der, og det var noen kule ting jeg fikk oppleve der, som jeg ikke hadde opplevd før også. Så ja, liksom, ja, altså du, altså, uff, og dette her kommer i januar på TV Norge, er det det? Ja, TV Norge, de skal, ja. Så det blir kult da, men jeg, sånn, jeg er blitt mindre og mindre, frykter mindre og mindre ting da. Og det er sånn, å stole mer og mer på sikkerhet. Sånn, hvis jeg vet at jeg er med proffe folk, det er alltid viktig da. Ja, selvfølgelig. Ja, så jeg vil ikke ha ansvar selv, jeg skulle hatt ansvar selv for mye av det vi gjorde. Du satt igjen noen grader, eller på K2, så hadde jeg vært litt nervøs. Det skjønner jeg jævlig godt da. Hvis jeg hadde stått på sikkerhet. Ja. Men det er så mye flinke folk rundt der, og stoler blindt på dem. Og da legger jeg, det er ikke noe frykt der. Nei. Så jeg frykter egentlig ingenting da. Og det må du ikke ha da. Du kan ha litt frykt, men jeg er klar egentlig for alt da. Jeg er ikke redd for noe. Ja, jeg tenker på sånn, nå har du har K2, Everest, snart Sørpolen, jeg sier snart, for du snakket jo om K2 lenge før, altså plutselig så bare har du vært der relativt kort tid etterpå da, men hvilke andre sånne supermeritter er det vi har på listene som vi kan næle da? Det er Sørpolen og Nordpolen da. Nordpolen er litt sånn spesiell, for den isen der oppe beveger seg, og det kan være litt risikabelt i forhold til hele... sprekker og sånne ting, men det er risikabelt, det er jo gøy hvis det er risikabelt. Ja, i forhold til K2 så er vel det nesten påsketur, kanskje? Ja, men det kan være litt sånn teknisk, hvor skal du gå fra for at, at polpunktet, polen beveger seg også, ikke sant? Den beveger seg hele tiden, og isen, så du kan, eller isen på polen er jo bevegelse, så du kan jo faktisk legge deg i telt, og så kan du bli drivet vekk, så du kan være lenge vekk. Selvfølgelig, for det er vel mye vann under isen på Nordpolen, flere hundre meter. Polpunktet er jo der det er, men på isen så flytter det seg da. Mm. Ja, det er ganske sketchy. Ja, så du kan jo legge det, hvis du går strategisk også, så kan du faktisk bli drivet mot polpunktet også, men du må hele tiden bevege deg. Altså. Men jeg tenker på sånn nord versus Sydpolen, i forhold til temperatur, Nordpolen er vel ganske varm i forhold til Sydpolen, er det ikke det? Ja, Sydpolen er verre. Ja. Sydpolen snakker vi 50 minus. Og... Ja, mens Nordpolen kan jo fort være bare par minus og sånt på det beste. Ja, Nordpolen kan være litt enklere. Det er vi også går med folk som har peiling da. Ja. Du kan jo ta begge polene, det er litt sånn, begge polene og Everest, det er en sånn liten, kommer en liten bok da.
Ja, jeg tror du, da begynner du å nærme deg et par bøker. Jeg vet ikke hvem i Norge vi har som er eventyrere. Som har, altså, dette her burde jeg ha satt meg inn i lenge før du kom. Bare Cecilie, tror jeg. Ja, som er liksom, hun har vært på mye forskjellig, eller? Mm, jeg tror hun har Nordpolen og Sydpolen og Everest og Kato. Shit. Ja, det er Cecilie Skog. Mm. Jeg tror hun har begge. Jeg er ikke sikker om hun har begge, men kanskje. Jeg burde jo google dette, men det her kan jo folk google, de som sitter og lytter. Da. Og Cecilie Skog er jo selvfølgelig en legende. Bare å ha gjort alle de fire tingene der, altså... Ikke nok med at du tar tid og du risikerer livet ditt, men du risikerer jo all økonomi. Og det, du, altså tenk deg at det her sliter på kroppen. Og jeg skal gjøre det på rekordtid, da. Det er greia mi. Ikke det at jeg har jo ikke vært eventyr hele livet. Jeg har jo søkt konkurranse og spenning og adrenalin hele livet. Ja. Men det er først nå, de siste to årene, jeg hoppet over til det her. Hvis jeg kan liksom ta det på rad og rekke, smak, smak, smak. Ja. Og så plutselig så er det noe annet som er kult da, og som skal trigge meg, ikke sant? Og så, ja, så ser vi da. Plutselig så stikker jeg til Las Vegas og åpner et kasino liksom. Så lever jeg. Ja, ikke sant? Du er gær nok det, egentlig, ja, det aller meste. Jeg satser, ikke sant? Faen heller. Så satser jeg på det, plutselig satser jeg på noe annet. Jeg er ikke liksom skapt for å sitte i bur, ass. Nei. Det som er så sjukt med deg også, er at når du har liksom kommer hjem fra 71 grader nord, og liksom hva du skal gjøre helga, vi andre, vi kanskje har taco-kveld og som kompis, kanskje trener en liten økt på gymmet, liksom, mens da løper du liksom et 14-timers løp og vinner, liksom. Det er liksom sånn, da har Frank fri, liksom. Men sånn, hvis du tenker på det folk ikke vet, da, alle leser jo avisen om at du er på fjellet og sånt, og du begynner å bli ganske profilert eventyrer nå. Da. Mm. Men hvilke type race og sånt har du vært med i bare i år, som er sånne drøye, ekstreme racer? Det er vel nesten alle? I Norge så har jeg vel fra Everest til Koto, den perioden der, så var jeg med på 45. Sånn hadde jeg startnummer på brystet. Det var løp på lørdag og søndag, sykkel og løp, og det var faens oldemor, alt som går an, og triathlon. Og det er vel ingen av de som er korte? Nei, det var alltid det lengste. Altså, hvis det var et triathlon som kunne være med på sprinten først, eller langdistanse først, og så sprinten etterpå, så var vi det da. Det var vi alltid med på. Så neste dag var vi på sykkelløp, og sånn holdt vi på da. Og så bare på sliten kropp, kjøre som faen. Og så hadde vi jo... Jeg hadde vel 7 skirenn, og 3 av de kjørte vi i Baris da. Og gikk jo Birken i Baris. Birken i Baris, ja. Ja, det var -5. Så ja. Gikk vi over der, og det var jævlig funny faktisk, fordi jeg gikk i bokseren til Nordtog da. Ja, du gjorde det. Og så startet på -5, og avsluttet på 3 grader eller noe. Men og det var så jævlig morsomt, for jeg husker jeg møtte en av de karene, en litt eldre kar, etter løpet. Og han sier til meg liksom, faen Frank, altså jeg bare... Tenkte når jeg så deg over vindfjellet, det blåste mye over vindfjellet, ikke sant? Da var det 5 minus da. Ja, du fikk ikke noen frysninger da? Nei, det gikk ganske bra. Så ja. Sa han bare, tenkte jeg bare, fy faen er det for en idiot liksom. Og så tenkte jeg sånn, men så jeg det var deg. Så var det greit. Ja, du er liksom ikke bare kjent for å bestige fjelltopper. Du er liksom, Birken i Baris, og vi snakker Jantelopp Borat. Jantelopp i Baris, og så hadde jeg, faen, det var Mats skima. Nei, det var noe annet i Baris også. Det var faen godt. Hva skal han om fryseturer og ja. Borat? Ja, Boraten på den jævla, det er det verste jeg har gjort. Han er på sykehuset, ja. Den Jotunheimen rundt, Norges tøffeste sykkelløp, ja. 43 mil i Borat. 43 mil i Borat-drakt, og det regner jeg med at det var minusgrader utifra den forfrysningen. Ja, i 8 av de miler over Valdresfløya, så var det -4 grader. 25% av syklistene, de brøyt. De satt med sånn full påklet. Ja, og der sykler du over i Borat-drakt, da, liksom. Det er så hardt. Kom i morgen til 17 timer, jeg havnet på sykehus. Så. Ja, når du sykler så du havner på sykehus, men kom du inn i morgen til slutt? Ja, jeg kom i morgen. Ja, men da er det ikke noe å si om du kom på sykehus. Hvis jeg våkna dagen etterpå, så var det sånn, så jeg bare på låret mitt, var bare... Jeg kjenner ikke det, dobbelt så svært. Da tenkte jeg at faen er det sånn her da, Rapto. Ja, Rapto-lyse. Ja, og da må de inn og kutte opp på mine greier. Så vi var jo rett på legevakten først, og så var jeg rett på akutten. Da. Ja. Nå tenker jeg at nå kutter opp låret mitt da. Så var det sterk infeksjon da. Så du kan få da pushemuskelen. Jeg satt jo på sykkelsettet, og bare kikket på han foran meg, og så sa jeg, hvis jeg mister bakhjulet her nå, da fryser jeg liksom. Det her er bare tråkket. Det tråkket, ja.
Og da kjente jeg at nå klarte jeg ikke å produsere nok varme da. Nei, ikke sant? I låret, og så kjente jeg at det er noe gærent helt. Men jeg måtte bare tråkke det for livet da. Ja, for det ble stivt og jævlig. Stivt og jævlig. Ja. Og liksom, så jeg var livredd for også snoppen min da, for det var jo den... Ja, det må jo jo... Ikke sant? Hvis jeg hadde fått frysning på den da, plutselig hadde den blitt... Ja. Så jeg måtte liksom gjemme den inn og sørge for at den var ja, inne. Ja, tøkke kukken liksom. Ja, ja. Ja. Så det er sånn, jeg skulle ikke ha noe frostskade eller noen vare med en der nede, for å si det sånn. Nei, det er verste. Det er en ting er å bli litt stiv i låret etterpå, men sånn, du vil ikke bli slapp i tissen, liksom. Ja, ja i hvert fall, så det var helt, kom jeg inn på akuten, så jeg, da revet min har fått 10 timer med høyfjellssol. Ja, så ble det solbrent. Solbrent med G-streng, tangasje, og dobbelt så stort lår, så lå jeg bare der. Elvis overlevde, ja. Så. Men det kan jo ikke være så mange andre i Norge som har like mange forskjellige sånne rytt som det du har. Altså, selv ikke de som er... Altså, du gjør jo alt mulig, ikke sant? Du er jo gammel håndballspiller, du har jo triatloner, du har holdt på å liksom bli kjørt på Horten Moss-ferja. Altså, det kan jo ikke være så mange andre her i Norge enn deg som har gjort alle disse syke tingene her på så jævla kort tid. Nei, det tror jeg ikke, ass. Jeg har vært med på så mye og... Nei, altså, vi snakker 40 race eller noe sånt nå. Altså, ja. Hvor langt er det lengste der da? Ja, lengste er 213 kilometer, det er Bislett 24 da. Ja, ja, det var løping. Det var løping, ja. Ja, 20 mil liksom, ja, over 20 mil. Og så er det jo alltid lengste, vi har jo 135 kilometer på ski, så har vi Trollski Marathon på 120, så har vi en masse sykkelløper rundt, ja, de ligger på rundt 10, opp til 10 til 180. Shit, helvete altså. Og så har de standard triathlon da, med de som er, da svømmer først 3,8, og så sykler du 18 mil, og så løper du et maraton, og så, ja, så har du noen sånn 12-timers turer, 12-timers løp, backyard og de ja. Tingene der, og så... Nei, ja, det er sjukt. Hvor mange sånne 12-timers race er du har totalt da? Ja, det er mange da. Ja, jeg har ikke til visst at tjeningen. Ja, altså vi snakker over 10 liksom. Ja, ja, i hvert fall. Ja, det er sjukt. 24-timers løp, har jeg 8. Støkker nå, 24-timers løp. 8-24 timer, det betyr at du kanskje har 10-20-12 timer enn, eller? Ja, i hvert fall. Ja, kanskje mer enn det, ja. Ja, ja. Ja. Fy til helvete, vi snakker liksom ikke om altså vanlige ja. Mennesker da, hvis jeg hadde løpt for eksempel et maraton, så hadde jeg hadde sikkert vært større i flere uker. Altså det er real talk liksom, jeg er ikke, så det verste jeg har gjort i sommer da, folk ser jo på meg som rimelig hard, men jeg er jo bare en liten guttevalp i forhold til det du gjør det. Jeg gikk med 35 kilo sekk i sommer i 9 timer oppover mot Hardangervidda, eller innover Hardangervidda, og da var det sånn at jeg var jo ikke trent til det på noen som helst måte, altså jeg trener kampsport, jeg trener vekter, men jeg er jo ikke trent til sånne distanser. Så når jeg kom frem og la meg i soveposen og sånt, jeg hadde med meg godteri som jeg skulle ha en hel uke på Hardangervidda, for vi var der en uke selvfølgelig. Mm. Alt godteri røyk første dagen. Og det er jo bevisst handling, da, for jeg vet at når du karber opp sånn etterpå, så hjelper det restitusjonen veldig, og du blir en mye bedre opphold der når muskulaturen er litt bedre. Da. Mm. Men midt på natta så begynte jeg å få de villeste krampene, beina sto i alle retninger, og det tok jo helt av, og det her resulterte jo at jeg hadde vondt lårhøner i beina i hvert fall 3-4 dager etterpå. Mm. Men sånne problemer får ikke du, eller? Altså, eller er du et annet type individ enn vi normale folk? Jeg får ikke de mer. Når jeg var på 71 grader nå, så var det, du snakker jo litt om, det var med et par store gutter der også, som var veldig bra trent, sånn muskelbunter, liksom. Mm. Og de også, jeg håper at det skulle være langt og lenge, da, ikke sant? For jo bedre og lengre var, jo bedre er det for meg. Da, så, jeg har jo blitt herda gjennom, jeg holdt på det her med 5-6 år nå kanskje, de tingene, så jeg har blitt herda. Så de biter ikke på meg mer, da. Så nå er det å strekke strikken, da, ikke sant? Jeg må finne nye ting hele tiden. Da. Du har noe sånn Sahara, Les Sables-marathon, og du har noe sånn jungelløp der som du bare får utdelt motgift, slanger og edderkopper, liksom. Ja, du vurderer det, liksom. Ja, hvis det er sånne ting, da. Så det er litt sånn... Du har beskyttet en kar med maskinpistol, da, for det er Pumaen i Brasil, og du slipper jungeren i Brasil, og så er det 200 kilometer til mål, og så er det eneste du får er machete, 1 kilo ris,
Og så får du bare antistoffer til slangebitt og etekopper. Malaria og sånn. Ja. Ja, det er kanskje Afrika. Jeg vet av han, men det hørte så jævlig farlig ut. Og så er det første med, det er to sammen da, fordi du skal se, hvis du blir bitt av den slangen, så går det den motgiften, så må du følge med på hverandre. Men har du mer av en annen løper da, eller? Ja, en annen løper, så er det en i tillegg, så er det en kar som er med som vakthold. Ja. Og han er bare der for å passe på pumaen, for pumaen, den kan snike seg liksom til en halv meter fra deg uten at du merker det. Og så angriper jeg. Såpass, ja. Så det frister litt da. Ja, det hørtes ganske drøyt ut. Hvis du ikke har med han safety car, da, for jeg tar den pumaen. Ja, hvem er du skal ha med deg på den turen her da? Ja, det er det da. Det er jo ikke så mange å spørre som stiller, men jeg har noen gjerninger som ofte er med da. Hadde jeg klart å løpe så langt, så skulle jeg gjerne vært med, men jeg hadde sikkert brytet på sånn 900 meter. Ja, men faen, vi hadde jo sånn hele, med å fortelle om borte i Sverige, vi hadde en sånn 40 timers race, multisport, vi ble invitert bort da, en sånn World Series. Ja, 40 timer i ett strekk. 40 timer i ett strekk. Orientering, og da endte vi opp med 6 mil padling, vi hadde 12 mil sykkel og 11 mil løping, altså, pluss orientering, så vi finner poster da. Altså det er liksom to døgn uten soving og alt, bare i ett strekk, liksom. Ja, så... Uten pengepremier og alt sånt. Ja, det var pins, som jeg sier. Ja, du fikk en burger, kanskje, hvis du var heldig. Kanskje ikke det engang. Altså, men da stilte vi med et lag fra... Det var et lag, faktisk. Du må ha med en dame på laget, og tre karer, da. Eller vi stilte med to damer, da. Ja. To jævla sterke damer. Og så hadde jeg med Pekka en annen sandfurskar. Mm. Og han er sånn type som ror til Sverige... Han padlet til Sverige, og Sandefjord Strømstad handlet kvota og padlet hjem igjen. Ja, altså han er hard. Ja, det er sånne karer som aldri klager, ikke sant? De dør heller enn å klage. Ja. Og så nå har vi lyst til å være med på et 100-timmers da. Det er altså 4 døgn. Et strekk uten søvn? Ja, og da blir det at du setter deg ned og tar det en halvtime eller kvartere. Mm. Du må få noen duppe på 100 på 4 døgn. Er du gæren? Mm. Nei, men da kom vi på en fjerdeplass i World Series. Fy faen, altså. Så er liksom, vi er ganske allsidige, altså. Ja, altså, det er ikke bare at du er en av de drøyeste i Norge. Du begynner å nærme deg en av de drøyeste i verden, liksom. Ja, faen, liksom. Det er sånn multisport å holde ut, det er allsidighet. Da får du betalt for all den skiten som du har på med. Ikke sant? Alt er det da samlet, og du gjør det over lang tid, og det er hvem som er hardest. Det som er så sjukt med dette her, er at dette her er jo sånn langdistansesporter, og når man ser for eksempel på TV og ser på de beste olympiske langdistanseutøverne i verden, da, så er det ofte veldig tynne afrikanere og sånn, på 45 kilo og sånn, og 1,80 høye, som løper seg gjennom disse racene. Men du er jo liksom, jeg vet ikke om folk får inntrykk av det her gjennom YouTube-en vår, da, men du er jo mye større enn det jeg er. Ja. Du veier jo 100 kilo eller noe sånt nå. Ja, nå er det 100. Det er Og jeg tør å påstå at hvis ikke du hadde løpt sånn som du hadde løpt, så hadde du sikkert veid 110 også. Ja, hvis ikke jeg hadde trent, ja. Jeg hadde sikkert vært 120. 100. Ja, for du er jo en svær dude, og du har liksom ikke 39 i sko, liksom. Du er en svær mann, liksom. 49. Men det som er greia, det som er kult er å... Eller kanskje jeg har litt tenkt på det, da. Det har vært litt kult å... Hvis jeg plutselig gjør alt, kanskje jeg bestemmer meg for at nå skal jeg bli sånn hele bodybuilder i opplegg, da. At jeg bare spiser og trener, da. Men det verste er at jeg tror du hadde gjort det jævlig bra der også. Ja, det har blitt skikkelig bygget og holdt på, liksom. Så det har vært litt sånn, plutselig gjør det da. Ja, plutselig, jeg hadde ikke blitt overrasket. Sånn her, det verste er at det som er litt synd med byggesporten, da. Jeg har jo følt mye med på den i gamle dager, da. Men det som er litt trist med byggesporten er at de fleste som står på en scene, eller alle som gjør det bra på en scene, er jo på et eller annet preparat. Ja, sant, så i forhold til liksom, din stil, så hadde jo dette fucka noe jævlig med. Ja, det er sant. Altså, man kunne jo selvfølgelig, jeg vet jo skuespiller. Kunne du kjørt crossfit-varianten da? Ja, men med spørsmålet er det noen som er reine i det hele tatt, i noen som helst sånn greie? Ja. Altså, jeg tror, for å være helt ærlig, at selv i konkurransene i USA sånn, så er det sånn natural bodybuilding, 100% natural bodybuilding og sånt. Ja. Men jeg tror til og med de er på noe. Vi er på et eller annet. Ja, og det kan jeg si på grunn av at jeg har trent siden jeg var 15 år vekter, og jeg har i 20 årene brukt steroider selv. Ja. Jeg har eksperimentert med det. Jeg vet hva som på en måte er oppnåelig med steroider, og hva som ikke er det ellers. Ja, det kommer til et punkt, ja. Og når du ser de på scenen på natural og sånt, eller de på YouTube som sier natty bodybuilder og sånt, så ser du fysikk, så skjønner du med en gang at du får ikke de blodårene der opp på kassa naturlig, liksom. Så
Det er det at, og det er greit, man kunne jo gjort det akkurat som for eksempel Aksel Hennie og dem tar filmroller, og så plutselig er det en dritsvær i den rollen og sånt, og så skjønner man det at kanskje legen i California har skrivet ut noe godteri, liksom. Mm. Men problemet med det er at når du skal av da, og er i vår alder, i 40-årene, sånn, så får du aldri tilbake den naturlige testosteronet. Ja. Og det hadde jo fucka voldsomt med ekspedisjonene dine, og da måtte du gått på testo resten av livet. Du kan ikke ha med deg en lege med testosteron opp på Sydpolen, så jeg vil ikke anbefale deg da det karrierevurdere det. Kampsport kunne kanskje gått da. Du har jo testet egentlig boksing også. Ja, men nå er faktisk Tim Robin, han har jo utfordret meg til boksekamp. Tim Robin Lihaug, ja. Han har jo siden lyst til å knuse meg da. Vi er litt kompiser da, men han er, ja, er litt sånn vennskapelig, men i ringen så blir det ikke vennskapelig, så vi prøver faktisk å få til noe for charity da. Ja, det hadde vært dritkult da, altså. Og det her er jo en kjempegod venn av Aron, og har egentlig blitt en kompis av meg med året også. Ja, han er en hyggelig type da, møtte han borte i Bergen et par ganger på noe løp, og så snakket litt på sosiale medier, så vi er, var litt kult å samle med noen sånne kjendiser mot hverandre, litt sånn kjendiskamper i et charity-opplegg. Ja, ja, jeg er med, jeg, hvis noen har lyst til å... Jeg vet du hva, dette her skal, burde jeg ikke si høyt, men jeg har veldig lyst til å gå mot Ole Klemetsen. Ja. Hadde ikke det vært fett? Ja, men problemet, det som er... Nå skal jeg være helt ærlig da, for oss begge to, sånn som for deg å gå mot Lihaug, han er jo en av de beste bokserne i landet. Og vi som ikke er boksere, jeg er jo heller ikke boksere, jeg er MMA-utøver, så jeg hadde jo selvfølgelig vært dårligere enn Ole Klemetsen i boksing. Men det som kunne gjort det litt interessant var for eksempel hvis du og Lihaug da gikk i for eksempel MMA. For da er det ikke sånn at han har så veldig ekstrem fordel over deg, skjønner du hva jeg mener? Ja, jeg skjønner. Da stiller dere på ganske lik grunn. Kanskje vi skal kjøre MMA-fighter i stedet? Ja, ja, og så dere trenger jo ikke, altså det kunne jo modifisert de reglene sånn at, det, at dere slapp å dø i prosessen på en måte. At det var litt snille regler, 3-minutters runde kanskje. For han hadde jo ikke taklet en 5-minutters runde sånn som det vi MMA-gutta. Eller du hadde jo lett hatt en 5-minutters runde. Du løp jo 40 timer. Jeg skal fortelle at jeg, første gang jeg boksa mot han Hadius gjorde, så... Så pustet jeg ikke på, jeg tror jeg hadde 2 eller 3 minutter, jeg husker ikke, jeg tror det var 2. Ja. Og da holdt jeg pusten i 2 minutter. Jeg glemte å puste. Ja, ja, men det er veldig vanlig. Jeg var helt ferdig. Ja, det er helt vanlig, for det er det som skjer med, altså en av de tingene man roper i hjørnet når man går en kamp, er jo husk å puste, nå må du puste, for at man holder ofte pusten da. Ja. Selv erfarne folk gjør det. Ja. Så det med pusteteknikk og sånn, det er mange måter å gjøre det på, men jeg er sånn, hvis, når jeg slår, så prøver jeg å lage en lyd, for at når du blåser ut, så blåser eller puster automatisk lungene inn. Ja, okay, så det er derfor du hører mange boksere, lager sånne lyder da. Ja, okay. Da blåser du luft ut, så reagerer lungene med å dra luft inn igjen da. Kjenner jeg, jeg trenger litt coaching før jeg skal banke opp Tim Robin. Altså. Så ja, jeg tenker sånn på, i boksing. Jeg vet ikke om jeg skal ha hjørnet mitt. Ja, jeg vil gjerne, hvis Ole Klemetsen skulle høre på dette her, altså, jeg vet han hadde knust meg i boksing, han er jo en av de beste nordmennene noensinne i boksing, og det gjelder jo Tim Robin Lihaug også, men da hadde det vært enda fetere å for eksempel gått mot dem i MMA da. Ja. Så hadde vi jevnet det der ut betraktelig. Spørsmålet om Ole Klemmelsen hadde møtt deg i MMA da. Jeg bør knuse den i MMA, men jeg er helt sikker på at han har så trua på sine hender, at han tror at han kommer til å ta meg før jeg kommer til å ta han ned på bakken. Okay. Det tror jeg om han, for han er en selvsikker jævel. Jeg er 100% sikker på at jeg hadde tatt han hjemme med meg. I boksing, der tror jeg at jeg hadde fått et problem. Han er god, han er gammel. Han er ikke så gammel som han tror. Jeg googlet det her om dagen, for jeg har litt lyst til å gå mot den. Men jeg tror ikke han er 50 engang, skjønner du? Han er kanskje 6-7 år eldre enn meg. Så det, og Lihaug er vel 6-7 år yngre enn deg. Han er ferdig, altså. Ja, vi må få til et eller annet her, og jeg vet at Tim Robin hører på dette her i hvert fall. Ja. Så spørsmålet er om vi får med Klemetsen. Ja, vi har faktisk, han har meldt ut og la det. Det er ikke så lenge siden han ville gå i kamp. Han utfordrer det. Ja, han er klar. Han, altså, ja, ja. Nei, jeg tenker, dere to, der er det MMA som gjelder, da, for at det, da har jo... Ingen av dere er, altså jeg regner med at du tar han greit på bakken på grunn av at du har størrelsesfordelen på han og i clinch og alt sammen. Jeg tror jeg må lære meg noen triks. Ja, vi skal jobbe litt med det. Vi har jo gym rett og slett. Jeg må ha et par runder på gymmen, altså. Ja, vi skal lage en gameplan til deg, så skal du få puttet Tim Robbing vekk på submission her. Bakken sammen, altså. Hvem andre matcher er det vi kan lage med norske kjendiser? Det var det jeg tenkte da, for det var litt sånn kult. Vi tenker at her er for charity, så vi kan jo ha, som sagt, noen visse regler, sånn at ikke folk... Jeg kan lage litt
litt snille regler. Da. La oss si at, det er, at man bare slår 30% av hodet, da, for eksempel, og 100% av kroppen. Ja. Det er det vi har i norske merkekamper, og det er det som gjør at det blir lov å gå kamp i Norge. Ja. For at knockouts er bare lov i ren boksing, hvis du skjønner hva jeg mener. Jeg tror mange hadde jublet hvis det timmer om nok av meg. Det er vel noen som kanskje som, noen av de der som ble krenket, skal vi danse og sånn. Det har vært noen sånne rødstremper rundt i Norge som hadde vært jublet i hvert fall. Jeg tror hvis jeg hadde blitt nok av Klemmetsen, så er det sikkert noen som hadde jublet da. Ja. Men hvis jeg hadde nok av han, så hadde sikkert noen jublet da. Nei, enda flere jublet. Ja, så for at vi, det er jo masse upopulære menn, da, eller mange som er det. Det har vært kult å fått med en damekamp, altså fått noen gutter. Da kan noen, hvis de er litt redde, få på seg masker og sånne ting. Jeg kjører ikke masker, ikke faen. Men, jeg har en jævla bra match da. Tenkte jeg Emil Mek mot Cecilie Brekkhus i rein boksing. Ja. Altså Cecilie er sikkert bra nok til å kunne hamle opp med mange av oss gutta. Mm. Emil, jeg har gått med Cecilie også. Hun er jo selvfølgelig mye mindre enn det både meg og deg og Emil er. Da. Jeg vet ikke hvilken vektklasse hun var i. Var det 70 eller noen av 60 eller noe sånt? Ja. Jeg er ikke så... Men var hun så bra til å... Hun er god. Ja, hun er jævlig god. Okay. Så man hadde fått problemer. Og hun er vel sikkert større enn Hadi, tror jeg. Han var vel... i noen av 50 eller noe sånt, 59 eller et eller annet. Ja, 69, ja. 69 var det. Ja, nei, men da er han vel kanskje større enn hun. Ja. Hadi også kan jo være et problem, da. Han er jo jævla kjapp og god. Ja, kjapp og god. Så det, nei, da, så det er sånn, satt opp et sånt kort, og så... Fått med liksom Staceman kanskje i en kamp mot en kan. Og så gjerne to sånne kjendiser som ikke egentlig er så jævla trente, da. Staceman mot... En eller annen sånn, hvem andre er det sånn halvutrente norske kjendiser har vi? Kygo. Han hadde aldri slåss. Staceman hadde vært med da. Staceman hadde vært med på veldighet. Fått med Linje Meister, kunne gått en kvinnekamp mot en eller annen... Ja, hvem skulle det vært? Hun kunne gått mot Charterhilde. Charterhilde er gærne, hun er rå som faen. Det hadde vært wrestling da, kjørt wrestling. Ja, da måtte det vært MMA, tenker jeg. Ja. Da hadde Charterhilde gjort det bra. Chartersvein mot han der... Staceman. Ja. Chartersvein er jo litt i form også. Det er en bra kamp. Der har vi. Jeg håper at noen av disse gutter hører på. Altså. Det kan gå til at... Men hvor skal vi ha den matchen her? Oslo Spektrum, eller? Hvor skal vi ha den? Eller er det for dyrt å leie den? Vi må samle da, mye folk, da. Det er det som er greia, da. Litt mer intimt, kanskje. Ja. Ja, for Oslo Spektrum, det er liksom, da snakker vi 5000 stykker. Vi hadde aldri i verden klart å dra 5000 stykker. Vi har fått masse kamper, så, ja, og det er Emil, alltid inntekt for noe, ikke sant? Så, ja, Emil Mek er sikkert med, Brekkhus er sikkert med, hun er glad i veledighet også, og så får man kanskje noen politikere med til å liksom backe dette her. Tenkte jeg det da, tenkte jeg liksom Støre mot... mot han Moxnes. Ja, det hadde vært dritfett da. Og så måtte Erna inn der også, da. Hvem skal vi putte Erna mot? Erna måtte mot hun Sylvia Lie. Hun i Lan. Hun, ja, Lan Marie. Ja. mot Grande Skjei. Trine Skjei Grande. Trine Skjei Grande. Hun er comeback. Mot Erna, ja. Det er mange vi kan ta her da. Hvis noen som hører på nå kunne tenkt seg at det er, så send melding til meg eller Frank, så skal vi se om vi får putta på et eller annet da. Jævla... Tenk deg mange som har lyst til Størehjuling da. Det kunne bare vært det er lengste køen da. Det kan hende han Støre mot Stoltenberg. Ja. Hvem er det du hadde trodd hadde vinn i denne? Stoltenberg? Han sykler jo til å jobbe. Ja, Stoltenberg hadde vinn i denne. Ja, han er litt i form, er det ikke det? Støre er jo bare helt ferdig. Han er bare... Ja, Støre er sliten rev. No offense, Støre. Ja, han er sliten rev. Altså. Han kan bevise oss motsatt ved å steppe opp på arrangementet vårt. Da. Ja. Så, ja, dette er helt magisk. Er det noe vi har glemt å touche i løpet av disse halvannen timene vi har sittet og skravlet, eller? Jeg har vært innom litt rand nå. Jeg har vært innom det allermeste. Har du lyst til å name-droppe noen av sponsorene dine fort og gærlig? Ja, hvis du husker dem i farten. Elektroimportøren er jo Odd Olsen, har følt meg, støttet meg lenge. Fleisch Finans har jo backa meg. Du har Kantefølflak, som har spist potetgull på toppen av Stemmer det. Og så har vi Håka, som er sko. Vi har... Nordtug, som har gitt solbriller til hele gjengen. Ja. Landskapsmesteren, som er jævla fet type, som backer meg. Standout. Du har mamma og pappa. Du har... om jeg husker av det. Ikke jeg glemmer noen.
Ja, var det jeg husker nå. Ja, ja. Ja, hvis du har glemt noe, så tar vi dem på Instagram. Så, så tar vi det senere. Ja, ja. Sånn er det. Men det er i hvert fall respekt for alle sponsorer som er med å støtte Frank og alle de ekspedisjonene hans, for at det er dette her som lager på en måte historier og eventyr i Norge. Da. Altså, det er det du sier. Det. Jeg tror jeg de sponsorene mine, de er sånn, i stedet for kanskje spytte 50-100 000 inn i en annen divisjonsklubb fotball som ligger i bånd, som ikke det skjer noe, så sponsorer de bare ett prosjekt som kan lage litt oppmerksomhet. Da. Ja. En person som gjør en ting, liksom, i stedet for å bare på en måte, gi dem litt bort til veldedighet, for det bør bare bli drukna i en sånn pengesluk som ikke... Ja. Jeg er litt enig der. Det er mye kulere å lage et eventyr ut av det. Da. Mm. Og støtte folk som gjør noe helt sykt på egen hånd. Liksom. Jeg synes det er mye fetere. Og for historiebøkene våre, og for å være en inspirasjonskilde til ungdom som vokser opp og sånn, så er det mye kulere inspirasjon med en person som risikerer livet sitt for å gi andre en bra historie. Og... Hva skal jeg si, jeg lever livet da, enn å på en måte sponse en tredjedivisjonsklubb fra Toten, som ingen egentlig legger merke til. Altså, no offense til tredjedivisjonsklubber i Toten, men de trenger liksom ikke 600 000 like sårt. Altså, jeg skjønner jo det at dusjanlegg i Toten og Løten og alt sånt trenger en upgrade, men det er noe som kommunen burde stå for, og det er noe som alle kommuner burde stå for, å ha bra idrettsanlegg. Men når det gjelder å bygge opp lokale mennesker og alt sånt, så er det noe som vi alle enkeltpersoner og firmaer og alt må bare være med å bygge opp, for hvis ikke så kommer ikke Norge til å ha noen eventyrere, eller noen som gjør noe annet da. Du må tørre, ikke sant? Du må tørre å gjøre ting, og det at man, jeg håper at det inspirerer mange da, det jeg gjør, at man tør og våger og ser at ting er mulig da. Ja. Det er lov å følge drømmene sine nå, at ikke det det vil alltid være folk som prøver å bremse deg, ikke sant? Sommerfolk må du bare få vekk av livet ditt. Ja. Folk som gir energi, være sammen og omgå folk som gir energi, det er det beste medisinen altså, for deg selv. Og så er det våge å feile, ikke sant? Det å gjøre feil. Jeg har tusenvis av feil på håndballbanen, bomma masse skudd, men jeg vil alltid ha banen å avgjøre, men jeg husker bare de gode øyeblikket. Ja. Ikke sant? Og så lærer du hele tiden, ikke sant? Så det, jeg er virkelig, lever etter virkelig det å og jeg kommer aldri til å angre på noe jeg har gjort, da, ikke sant? For veien blir til underveis, og jeg er blitt kalibrert til den personen jeg er i dag, på grunn av også feil jeg har gjort. Ja. Og det er, faen du lever en gang, og det er, jeg synes det er jævlig fett at folk synes, henger seg på, er med og bidrar, og folk er med og trener, folk er med cash, de er med utstyr, ja. Og så noen er bare med som støttende hele veien, liksom, jeg har jævla mange folk som backer nå, da, så det er kult da. Ja. Ja, det er dritfett å se, og det er gøy å se da at janteloven begynner å liksom forsvinne mer og mer år etter år. De generasjonene med haters, de er liksom på vei ut da. Ja, du ser liksom med den nye TikTok-generasjonen, og ja. Folk er litt mer fans og tørre å være fans uten å være flau over å backe da. Folk er litt lei av de jævla krenkehysteriene. Folk er lei av alt det pisse som folk har spidd ut lenge nå, så er det sånn. Nå kommer vi langsomt tilbake igjen, liksom. Så kan folk gjøre det. Det er akkurat det. Ja. Så ja, det, jeg mener at så lenge man da, altså det er så mye greier nå med kansellering av mennesker og kjønnsdiskusjoner og hvor mange kjønn det er. Jeg skjønner ikke hvorfor gidder vi å diskutere. Ja. Altså hvis noen har lyst til å være et eller annet rart kjønn, la dem være det. Mm. Hvorfor må vi plage hverandre? Kan vi ikke bare backe hverandre? Hvis noen på en måte identifiserer seg som et eller annet, back dem liksom. Eller hvis noen har lyst til å gjøre noe som er livsfarlig, i stedet for å si hei shit, det er livsfarlig, back dem, de kommer til å gjøre det uansett om du vil eller ikke, så det er bedre å på en måte backe dem, og hvis vi alle backer hverandre, i stedet for å kansellere hverandre, og det er mange mennesker jeg er fullstendig uenig med meninger og alt, men faen heller, jeg respekterer og backer at de har egne meninger, alle må ha det liksom. Ja, de tør å stå for det, ja. Tør å shout out at de liksom også, si meningen sin, ikke bare følger alle. Og, Jeg mener også at vi må slutte å kansellere hverandre, eller bare, hvis vi er uenige om noe, så kan vi heller bare diskutere det, og hvis man ikke kommer til en enighet, så kan man bare være enig om å være uenig. Ja. Og slutte å hate på hverandre, liksom. Men sånn som for deg da, du får jo bare mer og mer love, virker det som, jo mer du finner på da. Ja, gjør det nå, føler jeg. Det er mange som hater litt etter Skal vi danse, litt eldre gutta boys hadde jeg hatt i ryggen min hele tiden da, men
Men mye sånne, fikk jo mye kommentarer, og folk bare, fy faen, og så tenkte jeg bare, hæ, var det liksom, nå tok jeg en bordet på TV der, og så skrur opp på en annen kanal, så det folk som knuller femkamp, liksom, og sugekonkurranse. Ja, ja, ja. Folk som tar nordtuger liksom. På hverandre. Og, ja, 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 så var det liksom, så må liksom, ja, samme det, men... Men nå så har jeg på en måte snudd litt da, etter de to turene, og så har vi hatt et par vellykka sånne innsamlinger. Ja, du har hatt litt veldedighet her, ja. Og så kommer 71 grader nå nå, som jeg bestemte meg for å vise en ny side av meg selv da, ja. Som jeg skal være litt, som jeg sier også i programmet der, at jeg har hatt min egotripp, liksom, og det er par, jeg skal liksom få rikket å skinne da, og så være litt sånn skjerpen hennes, som jeg kaller meg, altså. Ja. Og så ikke være, jeg skal bevare konkurransemannen, og jeg har sikkert noen kommentarer som men jeg prøver å være, vise en litt annen side, ja. som alle andre forsvarer meg med. Fordi det er mange kompiser og kollegaer og venner og familie som sier til meg at jeg er litt lei å forsvare meg, for det er mange som sier hvordan er det å jobbe med han, eller hvordan er han egentlig, liksom. Ja. Er han like idiot som du ser ut som? Men det, den forsvinner mer og mer nå. Og så jeg tipper etter 71 nå, så tipper jeg at den er kanskje nesten helt borte. Ja, ja, ja. Det er nesten rart at du har fått et sånt, hva skal jeg si, stigma over deg i det hele tatt. For du er jo egentlig bare en crazy kar som egentlig ikke vil noen noe vondt. Og du har vel egentlig aldri vært veldig verbal og slem mot noen i det hele tatt. Det eneste du har gjort som du har fått pes for er liksom en Borat-drakt på TV, og jeg tenker på sånn, herregud, barn som går på stranda i Gran Canaria, snubler jo på nudister, og det er, altså, herregud, hva er problemet liksom? Så det er, du har egentlig fått jævla mye tyn for egentlig ingenting. Nei, men når det er sagt, så fikk jeg dobbelt så mange seerstemmer som nummer to det året, så ja. Det har ikke skjedd før, så det er mange som backa også, så det er riktig det. Ja, det er ofte noen haters som hyler høyest, men mangfoldet hadde ryggen min, ja. Det er kult å tenke på. Altså, det som er litt sykt med Skal vi danse, er at de fleste kvinnene der, på noen type dansker, da, når de danser, litt sånn latino-danser og sånn, så er de mer lettkledde enn hva du var i Boratten. Ja. Så det her er jo bare, det er litt sånn krise på grunn av at det var en mann. Jeg var litt redd for at Sverdene skulle hoppe ut av slira, så jeg skal innrømme det. Altså. Ja, hadde du håndballklister og sånn for å holde den på plass, eller? Nei, jeg måtte liksom dytte den langt ned der, og nesten teipen fast. Ja, ja, ikke sant? Men den Boratten har jo den ramma inn et sted, den, eller? Nei, det er jo, den glemte jeg å nevne faktisk, den henger jo på topp. Av kåta nå, den faktisk den som var på Skal vi danse. Ja, hvis du går inn og ser på en av videoene nå, så kan vi se det faktisk. Ja, der har jeg skjermspareren inne, skal vi se om jeg klarer hvis ikke, så, men så det henger, jeg tok jo med en opp da, det henger i sånn geocatch, det er sånn den som henter den ned eller leser den taggen, den får en prize pool av broren min, han er jo du kan jo gå rundt og finne sånne poster rundt omkring såpass, ja, ja, altså det, den henger der oppe den, på toppen der, så det er en. Som jeg har sagt, jeg kommer bare til å bruke den hvis noen går opp og henter den. Ja, herregud. Ja, altså, du er jo tredje nordmann oppe, og det er sjansen for at noen henter den i Norge er jo minimal. Ja, det er alltid en lang gjerning. Men det kommer til å være noen som henter den i et annet land, da. Ja, men de som skjønner greia jo, at hvis du skjønner den taggen, de som skjønner det, de skjønner det. Ja. Det ligger en sånn tag som du har rundt halsen. Ja, hva er det man får hvis man henter den da? Ja, han, broren min har en ganske bra price. Ja. Jeg tror det er over $1,000 variant. Det var såpass, så kanskje jeg må opp igjen. Bare kjøre på. Man brenner av $60,000 først da, for å vinne $1,000. Ja, det er kjedelig da hvis noen dæver for å hente boratten. Risikoen er jo der. Hvis jeg er en av dem plutselig om 5 år står med boratten i handa hjemme hos meg, da går jeg til å le meg. Ja, det verste er at det kan skje liksom. Det kan skje. Det er mange gjerne normer, altså. Ja. Jeg tviler ikke på det. Det er det. Nei, da vil jeg bare si takk til deg, Frank, for at du kom nok en gang. Norges mest forhatte podcast. Vi er jo ikke det da, vi har jo jævlig masse lyttere, og både menn og damer og alt sammen. Så vi har jo klart å viske ut stigmaet vårt greit etter hvert, vi også. Takket være alle gromme gjestene som er innom, du er en av de. Så, men når vi avslutter, så avslutter vi alt med et sånt Ottar-brøl. Jeg regner med at du er klar for et nyttet. Klar for Ottar. Ja, ok, da teller vi ned. 4, 3, 2, 1... Mannegruppa Ottar, mannegruppa Ottar, mannegruppa, mannegruppa, mannegruppa Ottar, mannegruppa Ottar, mannegruppa, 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 mannegruppa.